Da er det tid for en ny level backup med meg, Frida Danmo. Og med meg, nei da, jeg bare tuller, det var ikke en ny programleder som blata som han var Frida, det var meg, Carl, hele tiden. Var det deg hele tiden? For deg hele tiden. Ja. Men med meg har jeg Rune Fjell Olsen, Niklas Halvorsen, Jan Martin Svensen og Tarjei Solvang Kjønn. Dette er en bra gjeng. Dette er hashtag gutta folkens. Hashtag gutta folkens. Det er det. Jeg er fem folk. Foreldresdagen der altså. Vi må få laget de skjortene. Det har vært det beste altså. Skal vi begynne med å forklare hvem Tarjei er, for de som ikke fulgte med på E3-dekningen vår? Det må vi gjøre. Yes, hvem vil ta på seg den rollen? Tarjei er jo en gammel venn av meg, jeg har kjent Tarjei i mange, mange år. Også en fast og veldig hyggelig og dedikert Level Up, del av Level Up Community. Patreon-backer og filantrop. Og du har jo da stilt din kropp tilgjengelig for vår etere-dekning i form av at du jobber på Forskningsparken på Blindern, hvor det er et helt perfekt lite studio med massevis av bra linje og bra utstyr og sånne ting. Så dette er da andre år på rad som du er vår vert der. Jeg er med oss gjennom hele natta. Ja, det har vært veldig koselig det. Det har jeg disponert meg selv og styrt litt og ordnet litt med noen sånne tekniske ting og litt streaming-greier og litt sånt nå. Så ja, skal man si ja, det har vært skikkelig kos. Jeg gleder meg virkelig å investere 3 avspaseringsdager for å støtte opp under. Men det er kanskje i kroner og øre, hvis man skal overføre det, det største enkeltbidraget vi har fått. Ja, det er ikke timelønna mi så høy, men det hjelper sikkert litt. Men det har jo vært veldig ordentlig, for vi sitter jo oppe hele natta og streamer. 2 av de nettene gjør vi det. Og så sover vi noen timer, og så kommer vi tilbake. Og da har det alltid vært sånn at på vei opp så får vi liksom en melding fra deg om at ja, alt er skrudd på, alt funker, det her ser ut til å gå bra. Og den tekniske gjennomføringen i år var jo bare helt supersmooth. Altså alt gikk jo bra, litt lydproblemer som det alltid er på streams, men alt funket hele tiden, nesten. Det er godt å høre. Imponerende. Veldig smooth. Ja, så tusen takk til både deg, Tarjei, og til sjefene dine og Forskningsparken og hele greia. Hva heter avdelingen din, Jan? Avdelingen min heter Universitetets Senter for Informasjonsteknologi. Så det er den sentrale IT-avdelingen på UiO. Og må jo også et liten shout-out til Taraldsen, som er primus motor bak studio. Han har levert, og levert bra. Og nettdrift også, så har levert linjene som har gjort at mesteparten har gått supersmooth. Ja, det her er så takk til dem. Herlig, altså, tusen takk. Det her blir jo en E3-spesial. Vi skal bare snakke om E3, og grunnen til at vi er litt samlet oss, det var jo, vi var jo live gjennom hele E3. Vi hadde jo Frida innom også. Men vi har jo vært på alle pressekonferansene og dekket de og kastet penner og sånne ting. Så denne podcasten blir jo en oppsummering. Vi skal gå litt gjennom hva vi så, hva vi syns om det, prøve å spå litt fremtiden, og så videre. Så nå er liksom the gang back together for å dekke E3 en siste gang. Og så E3 2018 da. Det er ikke siste gang vi dekker E3, tror jeg. Nei, det er nok ikke. Nei. Så det blir jo ikke en helt vanlig podcast dette her. Det blir en E3-podcast. Ja, det blir ikke så mye prat om hva vi har spilt i det siste. Jeg har ikke spilt noen ting. Jeg har bare jobbet med E3-ting. Så det blir vel mest det. Ja, jeg har spilt en del Jackbox da. Jackbox har vi spilt. Det er sant. Det var ekstra gøy når klokka var 2 på natta. Ja, det var det. Quiplash var, det var en god erstatning for Cards Against Humanity. Kan også legge til at dette blir jo bare et av de mange benene som vår E3-dekning står på. Alle liveshowene vi hadde under E3 vil dukke opp i redigerte versjoner på YouTube-kanalen vår. Og der går vi jo litt i detalj på hver enkelt pressekonferanse og alle spillene som ble vist frem. Og så har jeg også klart å lage ferdig Level Update, som også går litt gjennom de største nyhetene. Og så liksom surfer gjennom det. Det er ikke alt jeg har fått med meg, skjønner jeg. Men sånn må det kanskje bli. Men hvis du er hypp på å se liksom video fra noen av de spillene vi snakker om, så vil du mest sannsynlig finne det i enten etteroppsummeringen året på YouTube eller i Level Update. Så ja.
Ja, hvor begynner vi? Er, jeg synes vi må... Vi har ikke noen standard oppsett nå, vet du, så må vi bare bestemme noe. Jeg har lagt opp en liten sendeplan, så hvis, med deres tillatelse, så kan jeg kjøre gjennom den. Kjør på. Ja, jeg vil si som bergenske Frida Danmo, vil jeg si at det er greit. Ok, det er bra. Nei, jeg tenkte vi måtte nesten begynne med From Software, og vi har jo gnålet om dette her i flere år nå, om at... Hvis From Software viser frem enten en oppfølger til Bloodborne eller noe helt nytt med Hidetaka Miyazaki som regissør, så er det det vi har mest lyst til å se på etere. Og i år fikk vi fucking se det på etere. Og den følelsen var ganske sterk, altså. Ja, for det var jo, vi gikk rundt som, kanskje i likhet med resten av internett, gikk vi rundt og hoppet på Bloodborne 2. Men det gjorde ikke noe at det var dette her, det kjente jeg med en gang. Det var det beste alternativet. Ja. Ja, jeg tror jeg heller ville se det spillet enn Bloodborne 2, for å være helt ærlig. Ja, egentlig. Som bortsett fra at Bloodborne var jo en kjempesuksess, han fikk jo høye karakterer over hele fjøla, så føler jeg liksom ikke at spillet bygger for forferdelig mye opp til at det burde være en tor, men det gjør vel bank i bordet kanskje ikke noen av Dark Souls-spillene heller. Kanskje, så det er fullt mulig å lage en oppfølger til Bloodborne, tror jeg da. Det er det absolutt. Hvor du bare henter i noe et, men jeg var allikevel veldig fornøyd med hva Bloodborne var. På en måte, så hvis Bloodborne er en one-off, som betyr at vi kanskje får mer da, sånn at Sekiro kanskje er en one-off, kanskje, og så kommer det en ny IP til en annen etere, så gjør ikke det noe for min del, jeg, altså. Nei, FromSoft er gode på nye ting. Ja, veldig godt. Det første spillet er ofte veldig bra. Ja, innovere med gamle traver. Dette spillet her heter da Sekiro, Shadows Die Twice. Det foregår i 1500-tallet i Japan. Det skal komme da til PC, PlayStation 4 og Xbox One i starten av 2019, det er planen. Og rent sånn gameplay-messig så var jo arven fra Dark Souls og Bloodborne tydelig. Men det er mye mer akrobatisk og mye mer bevegelse. Du har en grappling hook i denne litt sånn magiske slash mekaniske armen til hovedpersonen, som heter Sekiro, som gjør at du kan svinge deg rundt omkring på bretten og bruke det som et verktøy i bosskampen og sånne ting. Den armen hadde også sånne, du kan feste våpen til den. For eksempel så kan du feste en øks som brukes som en sånn der skjold breaker. Da, når du ikke bruker den, så er den liksom foldet opp til albuen din, og så kan du liksom ta den ut da, og bruke den. Armen din sånn, er et trick weapon. Ikke sant. Jeg har drivet og lest litt om spillet i etterkant også, og en av de tingene som den gjør som jeg synes høres dritspennende ut, er hvordan du dør på. Tidligere så har det vært sånn i Dark Souls og Bloodborne, så kommer du tilbake til forrige henholdsvis bonfire og lampe. I Sekiro så kan du gjenoppstå der du dør. Ikke ubegrenset, men du har en mulighet til å gjøre det. Og det blir beskrevet som en sånn taktisk opportunity, at du kan liksom dø på taktisk kule og så riktige steder da, for neste bosskamp for eksempel, eller i midt i en kamp eller et eller annet. Og du fikk jo se også i traileren, så fikk du se at du dør. Og fintene dine liksom, ok, ferdig med han, vi stikker, og så begynner du å gå. Og så kommer du tilbake, og så er en av de som bare sa, høy, han lever. Og så er kampen i gang igjen da, umiddelbart. Okay. Synes det var en kul greie. Tenk på de kule bossfightene som blir til da. Hvor mange stages de kan ha, hvis du får lov til å dø en gang. Nettopp. Ja, det så ut som det var en del stealth i det også. Det passer jo litt fint inn i den der ninja type stilen. Så sikkert mye backstabs og sånne ting. Ja, og så er det et stort element som vi ikke har fått noe godt inntrykk av enda, som jeg gleder meg til å se. Og det er jeg har ikke lyst til å kalle det level design, men det er på en måte litt det er. At du kommer inn i et område sånn som både Dark Souls og Bloodborne er kjent for, med mange forskjellige alternate paths, og de sirkler i hverandre og har en sånn veldig tilstedeværelse. Her var det mye sånn hopping fra sted til sted, kjappe klipp, litt derfra, litt herfra,
og så videre, så fikk jeg ikke noe godt inntrykk av det. Men jeg vil gjerne se mer av verdenbyggingen. Det gleder jeg meg veldig til nå. Se hvordan det er lagt opp. Det har jo også kommet fram at det ikke kommer til å være levels, stats eller armor. Okay. Så det er jo nytt. Det er mye mer action-fokusert enn RPG-fokusert. Så det tar seg noen friheter med formelen. Ja, jeg tror vi skal se på det som et nytt spill. Ja. Som har på en måte mer hentet inspirasjon fra det tidligere. Og Miyazaki er jo etablert som en av verdens beste spilldesignere nå, så det er jo gode nyheter for oss. Han er god. Jeg dro litt den sammenligningen på livestreamen vår også, men det minner meg litt om da Capcom slo seg opp og frem på 90-tallet, tidlig 2000-tallet. Først med Resident Evil, og så kom jo da Onimusha og Devil May Cry etterpå, som tok utgangspunkt i ting de hadde lært for å lage noe nytt. Det føles litt sånn. Det er noe der også. Så det er mulig at vi kommer tilbake. Vi skal jo oppsummere litt mer konkret på hvilke spill vi gleder oss mest til etter det. Det er mulig vi kommer tilbake til Sekiro senere i denne episoden her, men det var deilig at det spillet dukket opp også. Jeg ble ordentlig, ordentlig, ordentlig glad. Amen. En annen ting vi har snakket om på forhånd var at Microsoft kanskje hadde den mest spennende pressekonferansen i forkant, også den som vi var mest spente på, i hvert fall var jeg det, fordi kanskje de hadde mest å bevise. Ikke det at de har vært dårlige før, men vi har sett noen veldig, veldig sterke first party exclusives på PlayStation 4 det siste året, og også salget til PlayStation 4 er jo mye, mye større enn det er på Xbox. Så vi var spente på hvor på offensiven Microsoft var da, under årets E3. Og det fikk vi jo svar på. Etter å ha gått bort fra spillutvikling mer og mer, går de nå tilbake. De har snudd fullstendig. Og ikke bare starter de sitt eget nye spillstudio, The Initiative, som de nå staffer opp i Santa Monica i USA. De har også kjøpt opp 4 indie-selskaper. Det er da Playground Games, som står bak Forza Horizon, og som ryktene vil ha det til at også jobbe med Fable 4. Det fikk vi ikke se på årets E3. Det var da Ninja Theory, som er et superstudio i Storbritannia, som har lagd Hellblade, Heavenly Sword, Enslaved og Devil May Cry, altså DMC. Den ene Devil May Cry som ikke Capcom har lagd selv. Og så er det Undead Labs, som står bak State of Decay-spillene. Og så var det Compulsion Games, som nå lager We Happy Few. Så de har kjøpt 4 veldig interessante studioer med ekstremt interessant vekstpotensial. Og så det høres ut som 4 gode oppkjøp. Ja, ingen som har noe tilføre. Nei. Nei, det var greit. Jeg kjenner at jeg er litt, sånn, litt underskudd på søvn fortsatt. Ja, vi har det alle sammen. Ja, vi fikk vel 3 timer søvn 2 netter på rad, tror jeg. Ja, eller noe sånt. Ja, det er 3 for min del, men ja, så litt delirious i dag, men det kommer seg. Ja, det som jeg synes er interessant å merke seg ved disse selskapene her, er at det var ingen av de som presenterte noe vi ikke hadde sett før. Og for meg betyr det neste Xbox. Og så nå begynner de. Det de gjør med disse oppkjøpene her er å tenke, i neste generasjon skal vi pina det, ta og rotta på alle sammen og bare pøse ut det ene etter det andre. Det er det sier til meg. Så ja, kan være. Ja, de har begynt å hinte om det. Ny konsol. Og inntrykket mitt er at den vil komme ut god tid før neste PlayStation gjør. Og det bringer meg litt videre til neste punkt, fordi de viser frem et nytt Halo, Halo Infinite, som er under utvikling hos 343 Industries. Og de har i etterkant i intervjuer sagt at det er et Xbox One-spill. Det vil si de har sagt det skal komme ut i Xbox One-familien. Jeg tror det var det uttrykket de brukte. Men det som blir vist frem er ganske fucking insane. Og de som har sett det, sett den tech-demoen presentert, føler seg ganske sikre på at de lager dette her med tanke på neste generasjon. At det kanskje blir skalert da ned til Xbox One, men at det kan enda opp med å bli et launch-spill til neste Xbox.
Så, så det er det er ikke så mye vi fikk se av det spillet, men sånn rent teknologisk og designmessig så er det ganske åpenbart at de prøver å vekke de gode gamle Halo-følelsene til liv igjen her. Du er på en ring world, ikke sant? En Halo. Så ja, spent. Spent på det. Det er skikkelig høyt energinivå nå her også. Så, ja, ja. Litt sånn pep. Tenk litt på litt med Halo. Der, jeg har ikke så veldig mye forhold til det selv, men jeg vet at det er veldig stort, og det jeg lurer på da er hvordan de kommer til å gjøre det med multiplayer, om de kommer til å bringe så make Halo multiplayer great again. Battle Royale? Ja, nei. En gang må det der slutte. Nei, men jeg tenker på den, det virket som Halo multiplayer virkelig traff, det var det taktiske samspillet, altså den rendyrka multiplayeren, og at det var få, men veldig godt balanserte våpen, og vehicles som, altså det var ikke så mange, men de funket veldig bra, og var godt balansert. Så jeg er spent å se på hva de bringer til bordet. Altså i mange år så var Bungie, ikke alene, men i hvert fall kongene på haven av konsol-skytespill i multiplayer. Og nå er jo på en måte konkurransen er mye skarpere. COD har blitt bra på konsol, Battlefield er bra på konsol, Destiny, også det er massevis av bra skytespill på konsol. Men Halo var foregangsgreia der. De regjerte. Særlig Halo 1 og 2 var konge i multiplayer. Også mye fordi de ikke var så mange andre som var like gode da, på det. Så det er jo et viktig element her. Men det med Battle Royale er jo en grei ting å ta som en overgang også, fordi det ble jo vist fram en del Battle Royale-ting på E3, som ventet. Det var ingen som ble overrasket over det. Nei, det var vel tre bare på PC Gaming Show. Ikke sant? Ja. Og den største der var jo, og kanskje minst overraskende, var at Battlefield 5 også får Battle Royale-modus. Jeg tror ikke var det så mange som ble overrasket over det. Nei, det... Men da kan vi begynne å snakke om hvem kommer til å være best. Ja, det blir litt sånn da. Call of Duty eller Battlefield. Ikke sant? Det er nok en krig mellom de to altså. Ja. Det var også for så vidt gode nyheter for Switch-eiere at Battle Royale er så stort. Under E3 ble det kjent at både Fortnite og Paladins ble lansert på Switch da, også på tirsdag. Så folk kan nå gå inn på Switch og spille Fortnite eller Paladins. Det har også blitt kjent da at hvis du setter deg ned for å spille Fortnite på Switch, allerede har spilt det på PlayStation 4, så får du bare beskjed om at det, sorry Mac, det går ikke, da må du lage deg en ny konto. Og den, den beskjeden du får opp er sånn der, det er ikke vår feil også, det er bare noen som har bestemt at det ikke skal være lov. Noen er da Sony, ikke sant? Ja, der er Sony dicks altså. Det der er en dick move, det er ingenting annet enn det. Nei, for det er greit for alle andre. Det er greit for liksom Android. Apple er det vel greit for. Det er bare Sony. Det er bare Sony. Ja, for hvordan er det der med, ja nå er ikke det Battle Royale da, men ta for eksempel Overwatch da, som opprinnelig var på PC. Blizzard, det er jo nå på både PlayStation og Xbox, er det ikke det? Jo. Jo, er det, for det linker jo bare da opp til Blizzard-accounten, ikke sant? Gjør det ikke det? Jeg vet jo. Ikke jo, eller er det ikke helt forskjellige stats? Det er vel ikke noe crossplay på Overwatch, er det? Nei, det er ikke crossplay. Jeg tror ikke du kan ta med deg karakteren heller. Nei, jeg tror du må velge plattform. Det må du i hvert fall stå på Destiny. Det er ikke noe cross-funksjonalitet mellom PC og konsolversjonen der. Nei, riktig. Men det som er spesielt med Fortnite er at du har crossplay mellom alle. Så det er da bare Sony som nekter andre å spille med seg. Ja, ikke sant. Mens alle andre tilater det. Ja, det er trist, men det er jo flott for Switch-eire at de har fått disse spillene som alle andre spiller. Veldig. Det er i det hele tatt mye, mye bra på gang med Switch nå. At det kommer mye bra tredjeparts ting. Altså, den blir en mye mer sentral del i spillmediet enn Wii og Wii U var. Ja, Switch har mye potensial altså. Den har nesten sånn untapped eller bottomless potential i forhold til disse andre som har vært nå. Jeg lurer faktisk på om det kan være en av grunnen til at Nintendo nå faktisk ser ut til å vinne håndholdt med Switchen. Det er at de har åpnet opp og bringer inn solide og bra titler og samarbeider på tvers. Så
Annen morsom ting var jo det at det har blitt dryppet ned på nettet om at Fortnite faktisk har implementert voice over IP inne i appen, så du trenger bare plugge headsetet ditt med mic rett i switchen, og så funker det. De har bare løst, de har bare løst hele fuck-upen til Nintendo, altså. Oh yeah, så det du sto var vel noe, det var en Reddit-post med sånn oh thank god I can turn off my fucking phone. Da tenker jeg bare, yep, da har de vunnet. Det er jo faktisk er ikke, ganske clever også. Det er ikke negativt å slippe å bruke den der Nintendo-appen, altså. Nei, nei. Den er vel krise, så vidt jeg vet. Jeg skal bare raskt strekke meg etter en energidrikk, så jeg... Ja, det er helt i orden... Helt øden, Svensen. Nå har jo også den appen som, holdt jeg på å si, som vi sitter og snakker i nå, Discord, har jo også laget et eget grensesnitt for å implementere Discord i spill direkte. Så det kan også være en sånn workaround for Switch-utviklere å bare legge inn Discord direkte i spillet. Kanskje, jeg vet ikke. Men det var jo flere Battle Royale-spill. Jeg har lyst til å snakke litt om Rapture Rejects først, ja. Ja, stemmer. Det var jo Cyanide and Happiness webcomicen som came alive. Det starter med at det er Rapture, altså dommedag. Du ser de som fortjener det kommer opp til himmelen i sånne lyssøyler. Og så er det da de som er igjen, som må kjempe om knappe ressurser og, og sånne ting. Det var herlig altså. Ja, det var gøy. Veldig morsomt med isometrisk 3D-approach til Battle Royale. Og i Sign of the Happiness-streken så tror jeg det blir veldig, veldig morsomt. Det jeg lurer litt på er om det kommer til å ha noe særlig varighet, eller om det kommer til å være en sånn der, oh, dette var kult i 2 timer også. Så de må ta med, jeg tror de må ta med noe unikt hvis det skal bli litt community og litt varighet på det. Ja, det er vanskelig å snike seg opp på noen hvis det er isometrisk 3D. Ikke sant? Det har liksom alle samme utsnittet. Så det blir jo et annet spill. Ja, det er et annet spill. Jeg ser det litt mer som et sånt ikke partyspill, men litt sånn action-fokusert couch co-op multiplayer-spill, hvor man skal ha det fett liksom, bare med kompisene sine type, enn et seriøst Battle Royale-spill som skal konkurrere med PUBG og Fortnite. Det er grenser for hvor seriøst det kan bli da, med Cyanide and Happiness, men, ja, det føles litt som parodi. Jeg lurer på hvor mange av de etablerte karakterene fra tegneserien de tar med seg. Det er jo en del å ta der. Kanskje de tar en Smash og tar med alle? Ta med alle, ikke sant? Vi kommer litt tilbake til Smash senere også. Smash! Ikke sant? Det ble også vist frem en del greier på Microsofts pressekonferanse og på PC Gaming og på faktisk på Devolver Digital. De startet jo med Scum, som jo er en slags parodi da, på Battle Royale, eller i hvert fall en veldig over-the-top versjon av det. Det kan jo fort bli ganske gøy altså. Kanskje. Kanskje. På Microsoft sin så hadde de jo Mavericks Proving Grounds. Skulle det være, var det 1000 mennesker du snakket om? 1000 spillere. 1000 spillere. Jeg tror det de har snakket om før var liksom sånn 400-500, men nå sa de 1000 spillere. Hvordan i all verden kan det bli? Jeg synes det så mistenkelig bra ut. For å være et spill med 1000 spillere. Jeg er litt sånn, jeg vet ikke helt om jeg stoler på at det vi så ikke var en CG-trailer. Selv om det så ut som gameplay, men det var liksom for bra gameplay til å være 1000 spillere samtidig. Ja, ikke sant? Det var veldig regissert, så var det. Ja, jeg er litt skeptisk. Samme her. men kult med 1000 da, for det er jo, da skal du være ganske god for å vinne. Eller veldig heldig. Men jeg forstår jo at alle skal lage Battle Royale-spill. Jeg forstår jo det, dette er jo en business også, og nå har jo Fortnite gått ut og sagt at de på ett år har fått 125 millioner spillere. Det tallet kom nå under etere. Det er jo helt crazy. Og det som er litt spennende med akkurat den sjangeren er jo at veldig mange går litt i flokk der. Og så når det kommer et nytt Battle Royale-spill, så er det mange som har lyst til å prøve det, og som tester det. Og hvis det da er bra og fanger de folka, så mister jo Fortnite en betydelig chunk av sine spillere, fordi det har gått et annet spill, og så er det, ikke sant? Det er sant. Det var jo et stort hull som sannsynligvis blir tettet i løpet av E3. Jeg tipper det er enten behind closed doors eller spillbart et eller annet sted på E3. Og det er jo Black Ops 4, Call of Duty, som jo har Battle Royale, og som ikke var
direkte til stede på noen av pressekonferansene. Det var litt sånn rart å se et etere uten COD på en pressekonferanse. Ja, var det ikke en liten sånn COD-trailer på Sony? Det de viste frem der var jo at flere av de gamle klassiske Black Ops-mappene kommer tilbake i Black Ops 4, og at det også er tilgjengelig på Black Ops 3 nå, tror jeg, i hvert fall i løpet av sommeren, så skulle det komme på Black Ops 3 også. Og i tillegg så var vel også Black Ops 3 lagt ut gratis til PlayStation Plus-abonnenter. Så en liten bare sånn oppvarming. Det var det de viste frem da. Vi fikk ikke se noe hvordan Battle Royale-greiene funker i Call of Duty til høsten. Så... Og så var det jo fryktelig mye postapokalypse da, folkens. Det var det. Er det litt sånn tegn i tiden, eller? Begynner vi å telle ned til End of Days? Tja. Tror jeg vi må telle lenge. Jeg håper det. Gikk en flyalarm i sted, og tenkte liksom, ok, this is it. Mm. Den var varslet, den gikk 11 blank. Så... Nei, 12 blank. Det var ikke så mye å være redd for der. Nei, jeg bare sto i dusjen, så jeg tenkte, ok, nå dør jeg i dusjen. At least you'll die clean. Yes. Ja. Men jeg har notert ned her fire spill som jeg synes skilte seg ut, som interessante å se litt nærmere på. Og det ene, det minste interessante av dem kanskje, Rage 2, som vi allerede hadde sett ganske mye fra før E3. De ga ut en lang trailer et par uker før E3. Det er under utvikling hos Avalanche i Sverige. På E3 har det blitt kjent at det spillet er single player only, og det ble jeg litt overrasket over. Ja. Kun single player. Det er ment som et sandbox open world spill for en spiller. Hmm. Så det blir jo samme litt sånn... Samme som Mad Max da. Ja, og Just Cause og... Ja. Ja, for så vidt også single playerne i GTA. Ja. Ja, det er ikke helt min vibe altså. Jeg synes det er kult at de har en personlighet der. Mm. Men jeg får ikke helt... den treffer ikke helt meg. Det er litt sånn... Jeg føler det er litt sånn pappahumor. Mye av det. Pappahumor, faktisk. Si, jeg spilte Rage 1 mye. Jeg synes det var bra, et bra singleplayerspill. Jeg hadde en bra campaign. Leveldesignet var forholdsvis bra. Våpna var kule. Monstra var mange og variert. Men spørsmålet er jo da om de bare gjør en Borderlands med bedre grafikk uten å helt fange Borderlands-humoren. Ja, ikke sant. For det er litt sånn det virker nå på Rage 2, at de har nesten kommet i mål med noe, men det mangler noen essensielle biter. Så det blir spennende å se utover sommeren og høsten hva som skjer. Mm. Jeg synes det er ganske tydelig at de prøver å appellere til samme type fans som elsker Just Cause-spillene. For de har ikke verdens beste story eller dialog. Det er ment som over-the-top action, og det er laget for de som liker å eksperimentere med grappling hooks og forskjellige typer kjøretøyer og fly og eksplosjoner og sånne ting. Mer som en leketøyskasse enn en historieopplevelse. Og sånn ser jeg litt på Rage 2 også, egentlig. Så, ja. Det andre spillet jeg har på lista her er jo selvfølgelig Fallout 76, som jo også var teasa greit i forkant av E3. Her brukte de jo tid på sin pressekonferanse på å snakke om at dette er en shared world, altså en delt verden, hvor du både kan spille i co-op med andre, men også havne i konflikt med andre virkelige spillere. Og da er det jo litt interessant at det var jo et veldig sånn splittende punkt rett etter pressekonferansen. Splittende nok til at de ganske kjapt var ute og sa at det er mulig å nekte folk å komme inn i din verden. Du kan ha private games. Kan ha private games. Så du kan spille det gjennom. Da sannsynligvis i co-op. Jeg vet ikke om du må låse opp verden din for å få lov til å spille co-op, men sannsynligvis så vil de da kunne ta med deg en kompis eller to og bare spille co-op, eller velge å spille helt alene. Ja. Og du kan jo faktisk nuke en annen spiller. Ja. Det kan du. Det er sant. Sa de. Ja, du fikk jo... Det er jo sånne nuclear silos rundt omkring på det West Virginia-mappet her, som man kan få kontroll over og sende den nuken ut på et sted du bestemmer at den skal lande. Hva skulle du si, Svensen? Nei, jeg skulle si det at det har jo nesten vært en gjenganger for både liksom Elder Scrolls og Fallout-serien, at også kult det hadde vært å spille det med andre. Men jeg kan også skjønne det veldig godt at tanken på et PvP-scenario
i sånne spill kan skremme en bort, spesielt da hvis noen nuker den basen du har brukt 3 uker på å liksom naile med the good old gang. Selv om verden vil jo også jobbe mot deg og liksom angripe basen med super mutant raids og hele pakka, så gjør du ikke bra nok, så er det jo deep shit bugaloo ennå. Men så kan jo, du kan jo bygge tower defense, men du kan ikke bygge tower defense mot nukes. Nei, det er sånn det er litt vanskelig. Det er stein, saks, nuke. Slutt med retten. Så nei, jeg personlig er veldig glad for at du kan velge. Ja. Ja, for der tenker jeg sånn drømmescenario mitt for eksempel Elder Scrolls da. Det er at du bare har et standard Elder Scrolls spill. Ta for eksempel Skyrim da. Men at du kan invitere et par venner inn i spillet, og dere deler quests. Det er nok multiplayer for meg i et sånt spill. Ja, det hadde vært greit altså. Det har vært veldig kult. De snakket vel også om at mappet her er 4 ganger større enn Fallout 4. Så det blir svært område dette her. Det vil jeg si er ganske greit altså. Fordi greit. Ja, hvor er vi i Fallout 4 igjen? West Virginia. Nei, Fallout 4. Ikke Fallout 4, ja. Det husker jeg ikke. Var ikke det Boston? Ja, er ikke det? Det stemmer nok. Dette bør jeg vite siden jeg spilte i hvert fall 500 timer. Men der er jo, mappet er jo ikke gigantisk, men det er veldig fullt. Det er veldig mye som skjer der. Så hvis de klarer å få til noe av det samme igjen da med 76, at det er mye større, men alt på til ikke for content løst, så tror jeg det blir ja, da melder jeg min resignation slip for sosialliv. Ja, det er forståelig. Det er nok et spill som kommer til å ta mange mennesker, tror jeg. Hadde jo vært veldig kult å gjort en level up ting på det. Ja, jeg er med på det også. Ja. Vi lager et squad. Gang squad. Yes. Fordi mitt problem med Fallout-spillene har egentlig bare vært at jeg ikke helt forstår hvor jeg skal gå, hva jeg skal gjøre, og hvordan jeg skal komme meg videre i spillet. Jeg vet jo det er meningen, og jeg vet jo det er det som er tiltalende for veldig mange andre. Men jeg føler meg så lost at jeg har gitt opp. Derfor er vi en gruppe, vet du. Ikke sant? Hadde jeg hatt med deg, Svensen, Fallout, resident Fallout ekspert, så hadde jeg hatt en mye, mye bedre opplevelse. I'll be your veileder. Ja, det er nice. Yes. Da sier vi det nå, at The Bucket Nuke Squad kommer til en stream nær deg. Ja. Beware. Kommer til en nuclear silo near you. Yes. Det ble også annonset et spill som ikke var på noen pressekonferanser under etter, men som har dyp relevanse for oss. Det er et nytt spill fra Bohemia, som jo står bak Arma og DayZ. Det heter Vigor, og det foregår i Norge på 90-tallet. 1990-tallet. Så det er da snakk om en alternativ historie, hvor det har vært atomkrig, og menneskerasen har da trukket seg tilbake til det eneste stedet det er mulig å være fortsatt, i hvert fall et av de få stedene det er mulig å være, og det er da i Tromsø, står det på det skiltet, så det er jo i Nord-Norge. Og der fikk du jo se, de har jo bygget opp, det er veldig norsk. Jeg er litt spent på hvor det kommer fra, fordi jeg har sett en video hvor en fra Bohemia forteller noen journalister eller noen YouTube-folk om spillet, og han høres så norsk ut. Er det noen nordmenn med på lag her? Veldig passende. Kanskje. Men det at det er i Norge på 90-tallet, da er jeg veldig spent på om det kommer til å være sånne knæsjfarga boblejakker. For det hadde vært veldig morsomt hvis alle gikk rundt til sånne. Det føles som en ikke helt tilfeldig valgt æra, tenker jeg da. 90-tallet, hvorfor 90-tallet? Ja. Jeg håper grå, rosa, lillehammerjakker der. Da ble jeg, om ikke glad, så ble jeg fått litt sånn litt klam om hjerterota. Kanskje poenget er at ikke det skal være mobiltelefoner og internett? Ja. Vet ikke. Jeg vet ikke. Så ellers så det ut som et litt sånn standard survival-spill. Men vi får se. Jeg håper cinematicen begynner med: nå kan de ha det så godt, de jævla surgingene. Ja, jeg tror ikke det var bare nordmenn som var der. Jeg tror dette er folk fra hele Europa som samles der oppe. Det siste spillet jeg har satt opp under trend:postapokalypse, selv om det var jo mange flere spill, det er Dying Light 2. Som
av en eller annen grunn så ble jeg innmari nysgjerrig på det spillet. Veldig? Altså, jeg, det er ikke min sjanger helt, jeg er litt mettet på det. Men her har de gjort ting altså. Liker jo veldig godt det med at du kan liksom påvirke verden da, med, med de i mye større grad eller i total grad kontra eneren. For jeg tror ikke det var noe sånt i det første Dying Light. Nei, her er det jo bydeler med opp til flere forskjellige factions og forskjellige type motivasjoner hos de forskjellige factions. Og de, hvem du velger å samarbeide med eller krige mot påvirker hva som skjer også på gata, blant folk som er i det området. Det er litt interessant altså. Da får du et sånt tilleggsmoment som jeg synes kan tilføre en del. Men det er ikke noe sånn superkjent med Dying Light. Jeg har ikke spilt det, så jeg har ingen forutsetning for å... Jeg har hørt at det første spillet er veldig bra. At det har en stor og veldig dedikert fanbase. Ja. Det er det. Vil du si det er mye mer innhold i Dying Light enn det der i Dead Island, for eksempel? Føles at det har litt mer mål og mening, litt mindre sandboxet, selv om det er vel enda mer sandboxet allikevel. Bare om de får naila den parkouren bittelitt til, så blir det Mirror's Edge bare i Dying Light. Det tror jeg kan funke altså. For det de viste frem av det, altså miljøtraversering, så dritfett ut. Du gjorde det. Klatre opp husvegger og over tak og hoppe og sprette og kjo hei. Kastet seg på den banneren og fyrte seg ned den med en kniv liksom. Det var sånn slik. Det åpner jo opp verden. Altså det gjør jo dette her til en lekestue hvor du virkelig blir invitert til å utforske etter hjertens lyst. Jeg har hype. Ja da, det kan bli kjempebra. En ting som alltid preger E3 er jo sånne giga-announcements som folk går litt bananas over, men hvor det ikke er noe kjøtt på bein i det hele tatt. Og sånn var det jo i år også. Jeg har satt opp fire spill som ble annonset, og folk er superhappy, men vet ingenting om det enda. Men det er jo selvfølgelig Elder Scrolls 6. Fikk et Vista. Skogdekte åser og litt sånn kystlandskap. Og bare Elder Scrolls 6 logo. Ja, that's it. Det er langt unna, men Bethesda tørte vel ikke å la det gå et etere til uten at de gjør noe. Nei, jeg tror folk har mast om Elder Scrolls 6 så lenge at de bare: guys, det kommer. Chill. Come now. For Skyrim kom litt... til 2011. Ja, det er lenge siden. Det er lenge siden. Ja da. Men det er nok veldig lenge til vi får det her også. For det er kjempelenge til. Etter Starfield, som de også jobber med. Ja, det er da spill nummer to på lista mi. Starfield, der har de jo kjøpt varemerkebeskyttet og kjøpt domenenavn for og sånt for lenge siden. Og der fikk vi også bare se en planet og en romstasjon. Ja, det var skuffende. Og en logo. Ja, det er jo nærmest da. Det skal ha kommet først, og så kommer Elder Scrolls. Men de jobber med begge disse spillene. Men jeg tror ikke den seriøse produksjonen av Elder Scrolls 6 starter før Fallout 76 er shipped. Nei. Da kommer de til å flytte folk derfra over på Elder Scrolls. Men jeg tror nok det er et fullt team som jobber på Starfield. Det er det nok. Og hvis vi skal være litt... optimistiske da, så tipper jeg Starfield neste vinter, altså høsten 2019. Ja, ok, ja. Tidligst. Mens Elder Scrolls 2020-21 en gang. Dessverre. Så det er et stykke unna, men det er jo litt morsomt. Det representerer på en måte litt etere, at det kommer etter han som bare, skal du gå da og drømme, hva blir dette for noe? Hva har jeg lyst på, så kan du mase på Reddit om. Det jeg synes var fint med det var hva de viste. Sånn sett at mange ønsket seg noe, kanskje en undertitel der i det minste, at det da var Elder Scrolls 6 Wailenwood for eksempel, eller whatever. Men det at de viste den naturen de gjorde, så i hvert fall utelukket de mange av de populære teoriene. For det var liksom Elsewhere, det er en ørken. Det er så ganske dårlig ut for det. Og Black Marsh er jo da en sump uten like.
Og det har liksom vært de to fanfavorites, virket som. Så det ser ut som at... Hæ? Ja, High Rock, kanskje? High Rock kunne det vært. Ja. Poenget i hvert fall er at det ser ut som at det blir noe annet enn det man kanskje har tippet at det skulle bli. Og da setter vi oss på en måte på en helt annen limpinne, som er litt morsomt. Men hear me out, guys. Nå kjenner jo ikke jeg Elder Scrolls-serien så godt, men alle disse spillene foregår i det samme universet, ikke sant? Ja, det er på en samme planet. Hva om du kan dra til alle disse stedene i Elder Scrolls 6? Ja, du kan jo allerede det i Elder Scrolls Online. Ikke sant? Mm. Med blandet hell. Så det kunne jo vært veldig kult hvis du kunne reist fra kontinent til kontinent. Men da snakker vi jo ambisiøst fra en helt annen verden igjen da. Ja, men er det ikke dette nå riktig tidspunkt å være mega ambisiøs på? Du har jo fått så mye mer datakraft og kan gjøre så mange mer kule ting. Ja, kanskje. De prøver jo å sprenge grenser med Fallout 76. Så hvorfor ikke med Elder Scrolls? Som strengt tatt trenger litt love nå etter mye Skyrim. Ja, så hadde det vært det siste Elder Scrolls, så kunne jeg skjønt det. Ja, men altså Skyrim-mappet er grisesvært. Så og ennå det er lite. Vi trenger ikke hele Tamriel i et spill. Det blir for mye, tror jeg. Okay. Da blir det for lite. Altså da blir hvert område for lite. Så jeg er mer for at de bare lager en ny verden. Med mindre det blir liksom Elder Scrolls 10 World Tour, så tror jeg det kanskje passer best et MMO. Ja, altså jeg har en onkel som jobber i Bethesda. Han sier at det kommer til å hete Elder Scrolls 6 Ultimate. Ja. All races represented. Yes. Og så fikk vi jo en veldig stor overraskelse på Sonys pressekonferanse. Kom helt ut av det blå. Nioh 2. Yeah! Ja. Det er også litt funnig. Jeg leste et intervju med utviklerne i etterkant, og det de sier er at de er relativt fornøyde med Nioh, men de føler ikke at de fikk ut hele potensialet fra det de hadde lyst til å gjøre. At ikke de hadde helt selvtilliten på det. Og kanskje mye av grunnen til det er den naturlige sammenligningen med Dark Souls, ikke sant? Som jo det er veldig inspirert av. Men nå sier de at nå tar de den helt ut. Nå gjør de alle de tingene de føler de ikke fikk til med Nioh 1, og skal lage det spillet de hadde lyst til å lage. Og det er kult. Så det er ikke noe som er vist frem der ennå. Det var jo bare litt cinematics. Ja. Men du ga det jo 9 av 10, Carl. Jeg gjorde det. Ja, jeg digget Nioh 1. Og jeg synes det er klart å... Nå er det mye bråk utenfor her, vent da. Vi gjør ikke noe vi, altså. Det skiller seg ut akkurat nok, for at de liksom fortjener en plass ved siden av Souls, som en annen ting som ligner, men som også har sin egen identitet. For det har det. Det har det. Det har absolutt. Stances. Og det har en mer level-basert progresjon. Altså at du går fra map til map, i stedet for å ha en svær, åpen verden. Ja. Og så har du cutscenes. Veldig dårlige cutscenes, og en skikkelig ræva story, men med litt charm allikevel. Ja, ja. Det er over the top på en veldig, veldig, veldig teit måte. Ja. Det er sånn PS2 samurai-story, ja. Føler jeg. Med veldig opp og ned, veldig sånn overdramatisk, men du skjønner egentlig ingenting. Nei, det er sånn du eneste du vet at noen er dramatiske på hverandre. Ja. Mye drama. Det er en tv-serie der du har gått glipp av de 10 første episodene. Ja. På en måte. Men Nioh er kult. Ja, det er det, absolutt. Jeg har kjøpt det, ikke spilt det mer enn startområdet, så jeg fikk lyst til å komme meg gjennom det. Jeg gjorde det. Så jeg satt opp ett spill til som heller ikke fikk noe kjøtt på beinet, men som vi ble fryktelig glad for å se. Og det kommer da fra Platinum Games og heter Babylon's Fall. Ja. Det var en litt interessant presentasjon, fordi det var så sykt mye lore der. De gikk jo gjennom historien til dette universet vi skal besøke, og så liksom i det og det året så skjedde det og det og bla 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 bla, og så kommer du til et punkt hvor da du introduseres som spiller. Grunnen til at vi er hypet er jo for det første det som vi fikk se var jo litt sånn stilig type armor og combat og sverd og sånne ting. Men først og fremst, dette er Platinum Games, grunnlagt av noen av de sentrale folka i Capcoms Clover Studios, utviklerne av alt fra Nier Automata
til Vanquish og Bayonetta. Et megakult studio. Altså, de har lagd dritfete ting. Og her kommer det noe nytt fra dem. Og da blir man gira. Det er ikke snakk om noe annet. Det blir nok veldig kult uten at vi vet så forferdelig mye om hva det er for noe i deltatt. Nei, altså, jeg tror fortsatt det er noe Drakengard. Ja da. Det var veldig mye med Lorne. Ja, det var veldig mye med Lorne som virket ganske likt. At det var guder først, men så forsvant de, og sivilisasjonen gikk under og sånne ting. Og det er et eller annet her, altså. Ja, for Nier Automata, Nier-serien er vel også en avlegger fra Drakengard. Det er sant. De bare bruker det som et utgangspunkt for nye ting. Ja. Could be. Det er en kul ting det også. Så det er spennende. Der vet vi ingenting mer enn det. Så ja. Men det var der. Og så nå, jeg føler at jeg snakket alt for mye. Nå skal jeg ikke si nesten noen ting. Jeg skal bare si en ting, og det er Smash. Smash! Smash! Ja, ja, det er merkelig med det. Hadde ikke sånn voldsomt hadde det ikke så voldsomt mye tankene egentlig før det plutselig kom på screen. Og da merket jeg at jeg ble da ble jeg Kingdom Hearts fanboy liksom. Da bare pumpet hjertet og huet og hva annet. Bring in everyone. Det det var kult. Det var, det var det kuleste. Rein fanservice. Ja, det er hver eneste fighter fra hvert eneste spill. Bare i samme spill. Det er vel 60, nå totalt 65. Ja. Som har blitt annonsert foreløpig. En veldig riktig ting å gjøre, da, synes jeg. Hva sa du? En veldig riktig ting å gjøre, det synes jeg. Ja, det er jo ingen, altså nesten hver eneste Smash-figur har jo mange fans. Ja. Det er ingen som vil at noen av dem skal forsvinne. Det er veldig kjedelig å få en main i Brawl, og så dukker den aldri opp igjen, for eksempel. Ja. Young Link i Melee. Ja. Fikk jeg ikke tilbake. Toon Link var ikke samme. Og Ridley, selvfølgelig. Og Ridley. Ja, det var den nye. Det var den nye, ja. Den stadig tilbakevendende antagonisten i Metroid-spillene. Korrekt. For den var jo en boss i Brawl. Stemmer, i story-moden. Ja, det var derfor min sånn jubel først var litt tilbakelent. For jeg tenkte, åh, nå introduserer de boss-mode igjen, tenkte jeg. Men så, åh nei da! Så, det blir jo bra. Det gjør det. Ja, nå har de lært så mye av både det som var riktig og feil med Brawl. Og Smash 4 var jo veldig bra. Veldig bra. Ulempen var jo det, kanskje at det var på 3DS og Wii U. Ja. Fordi 3DS er kult, men det er liksom det er kronglet å spille multiplayer på håndholdt. Ja, den ikke i like stor grad som 64'en, men og kanskje ikke det at det er fingeren din som blir drept, men den stikka blir drept av litt for mange harde fliks og flaks med smashinga. Ja, for det, de som ikke kjenner Smash Bros, så er jo det en mekanikk at du må smekke den kontrollstikka til siden fort. Og det kan jo ødelegge noen kontroller. Ja. Milt sagt. Så det er kanskje enda en grunn til at GameCube-kontrollen er verdifull. Ja, som kommer igjen. Igjen. Ja, det er kult. Veldig kult. Nei, vi hadde jo blitt varslet på forhånd at Nintendo skulle fokusere på Smash. Og det gjorde de jo til gangs også på pressekonferansen. Man skjønte litt hvorfor. Ja, ikke sant. Og det er et par åpenbare mangler på den pressekonferansen som jeg synes vi bare kan nevne kjapt. Metroid Prime 4 og Bayonetta 3. Ja. Og grunnen til at jeg nevner det er at de hadde sagt de skulle fokusere på spill som kommer i 2018, så er det nesten sånn confirmed 2019 på begge de to spillene, når de ikke var der, tenker jeg da. Så det vi fikk se var jo et nytt Mario Party, Super Mario Party til Switch, til høsten. Yeah. Det så kjempegøy ut. Endelig er den teite bilen borte. Ja, ikke sant? Ja. Og så fikk vi et nytt Fire Emblem, Fire Emblem Three Houses. Ikke tre hus, men tre hus. Yeah. Da ble du glad, Nick. Ja, det var så gøy. Hype. Endelig turn-based er tilbake, nest på konsol. Ja, det er kult. Og så var det jo litt mer detaljer om Pokémon Let's Go. Men det også var, de brukte ikke mye tid på det. Også litt mer tid på den Treehouse-tingen etterpå. Men ja,
Det vet vel folk nok, tror jeg, til å tenke om det er noe for dem eller ikke, kanskje. Ja, vi hadde jo rundet av pennereken innen, oi, nå ringer mamma igjen, unnskyld. Vi hadde rundet av pennereken før, før den Treehouse-pressekonferansen begynte. Og der hadde det kommet en penn fra meg på Pokémon Let's Go, for det, det var en del kule detaljer i den, som jeg ble glad for. Sånn, de gikk mer inn på hvordan du fanger Pokémon, hvordan du slåss. Og det er mye her som er likt som Pokémon Yellow, men da med en sånn liten Pokémon Go-twist. Og den er nok ganske polariserende, men jeg, er spent. Du kunne spille hele spillet med en ny oppdatert sånn Pokéball. Ja, ja, en Pokéball Joy-Con. Ja, den var søt. Og du kunne ta den med deg. Ja, og så får du med Mew hvis du kjøper den. Nettopp, stemmer. Og så kunne du fange en, en Pokémon i den ballen, ta den med deg ut, og så kunne du høre på den. Ja. Lage lyder. Sjekk data, gutta. Spørs om ikke den blir mutet en del fra diverse steder. Ja, det kan hende. Vi skal straks kåre beste spill på våre personlige favoritter. Den siste tingen jeg tenkte å ta opp før det er jo at man alltid skal kåre en vinner av disse pressekonferansene. Det er alltid det alle lurer på. Hvem er det som vinner etter 2018? Og i år var det vel relativt unisont at det var Sony igjen som trakk det lengste strået. De hadde en helt fantastisk pressekonferanse. Ja, den, startet litt sånn rart, fordi det var en veldig bra visning av Last of Us 2. Men så gikk de over til sånn der, litt sånn Treehouse-aktig redaksjon, som var litt mer sånn treg. De viste litt mindre ting og tenkte, åh shit, det her kan, bli sånn tregt kjedelig i år. Red herring. Men så satte de tilbake igjen, og da tok det av. Ja, vi trenger ikke gå detaljert gjennom hvilke spill de viser frem, fordi dette kan jeg i hvert fall love deg at på en av de listene vet jeg noen av disse spillene dukker opp. Men det Sony gjør så mye bedre enn de andre, føler jeg, er at de tar disse spillene på alvor og gir de godt med plass. Lange, lange demonstrasjoner. Last of Us tror jeg var 11 minutter. Ikke sammenhengende gameplay, men nesten. Også det var en sekvens i starten der, og så var det en lang sammenhengende sekvens med gameplay, og så en avsluttende sekvens etterpå. Det er det man vil ha. Ja, men tydeligvis så er det, det er det som treffer oss i hvert fall, for de har vært så flinke til å velge til riktige tidspunkt i spillet og vise frem ting som ikke viser frem for mye, men som viser frem akkurat nok til at du får et ordentlig godt inntrykk av hva dette er da. Og det var egentlig alle de fire spillene som de fokuserte på der traff så sykt godt. Det var gudskjøtt. Ja, når de da i tillegg fikk svære announcements som full remake av Resident Evil 2, basert på liksom Resident Evil 7 Engine motoren. Ja. Og 9 og 2 og andre ting liksom. Da du fikk et, det største av tre Kingdom Hearts øyeblikk på Sonys pressekonferanse, Carl. Det gjorde jeg, i aller høyeste grad. Ja, så det, var meget bra pressekonferanse. Men det heter jo at det er bare førsteplass som tels. Her føler jeg at andreplassen også er viktig. Fuckings PC Gaming Show, altså. For en snuoperasjon. De sto på. Ja, det her, nå hadde de faktisk lagd en ordentlig E3-pressekonferanse, som ikke føltes som om du var på firmatur til et eller annet en messehall, hvor det kom folk opp med PowerPoint-presentasjoner for å presentere ting, men hvor det var liksom snappy og kjapt og riktig spill og godt regissert og ikke for langt. Mye bra spill også, og veldig riktig å også fokusere på veldig PC-spesifikke spill. Two Point Hospital for eksempel, Satisfactory, Maneater, ja. ting som er liksom PC-fokus. Ja, altså, ikke bare PC-fokus, men de er litt sånn, under radaren, spennende indie-spill, ja, som får mye plass, og det er kult. At de har, klart å finne ting som er kult å se, og som sikkert veldig mange er interessert i, men som fort kan drukne på Steam, da, for eksempel. Absolutt. Særlig nå som Steam har åpnet opp The Floodgates. Ja, det er en kjempegod idé. Ja, jeg vet ikke hvor luren er. De kommer helt sikkert å gå tilbake på det. Ja. Der er jo saken at de nå ikke har så strenge krav lenger på hva som skal være tillatt å selge på Steam, så lenge de ikke bryter de åpenbare tingene, liksom, så er det bare fritt fram.
Vi hadde også et veldig hyggelig norsk øyeblikk på PC Gaming Show, og det var spillet Sable, ja. Som vi fikk jo ikke noe godt inntrykk av det norske bidraget der. Dette er jo et visuelt utrolig slående, vakkert spill, inspirert av Mobius, den franske tegneserie kunstneren heter, i hvert fall fransk og belgisk tegneseriekunst, og Studio Ghibli. Men lydbildet her er designet av Martin Kvale, og han var så, det var så gøy å følge ham på Facebook i forkant. Han bare satt og hoppet i stolen og var sånn der, han gledet seg sånn til dette ble vist fram. Så det var ordentlig gøy, og det er, var en av mine høydepunkt fra året setere og det spillet. Så det gleder jeg meg til å teste. Greit, skal vi kjøre litt spørsmål og ting og tang, eller? Ja, det blir etere i spørsmål og svar også. Ikke minst blir det etere i ukens spørsmål. Ukens spørsmål. Og ukens spørsmål kommer fra vår gode venn Håvard. Håvard Tørre Olsen. Håvard Tørre Olsen, har du spørsmål oppe, Rune? Det har jeg. Spørsmålet er rett og slett... Kort og godt skriver han, hva er deres personlige topp 5-spill som ble vist frem på E3? Det er veldig rart du spør om det, Håvard, for vi hadde avtalt på forhånd, før du stilte det spørsmålet, at det skulle vi lage. Ikke sant? Så da passer det innmari bra som en ukens spørsmål. Det var kjekt. Mm. Da er det store spørsmålet, hvem har lyst til å begynne? Jep, kanskje den minst kjente i level-up-sammenheng, tar jeg. Kjør på. Ja, ok. Jeg får starte med mine honorable mentions først da. Fordi vi var ute på et såkalt burger run under begynnelsen av PC Gaming Show, og der ble det dryppet en ting som ligger mitt hjerte veldig nært, og det er Star Control Origins. Jeg har spolet litt rundt på nettet sånn, og tittet etter info og sett på det lille som ble sendt på PC Gaming Show. Det var ikke så mye, det var jo bare litt grafikk og... Og det jeg så var at de har ikke fanget essensen i det gamle, men de har litt av uttrykket. Så jeg spolet litt videre og fant ut at det er ikke de originale folkene som står bak det. Fordi Accolade kjøpte da de som opprinnelig lagde Star Control, og Atari kjøpte Accolade, og så gikk Atari konk. Og da var det et lite firma som heter Stardock Systems, som gikk inn og kjøpte Star Control merkevaren, men... Fred Ford og Paul Reich den tredje i Toys for Bob, som var den nye firma som satt på den gamle IP-en. De har krever da at de skal ha copyright på innholdet, mens trademarket det tilhører da Stardock Systems, så de har vært i retten. Stardock sitter da med trademarket Star Control, mens Toys for Bob sitter med resten. Så det betyr at det Stardock skal levere, det har ingen referanser til den originale historien. Ingen referanse til de originale T-bane. De kan ikke gjenbruke noen av de gamle rasene, bortsett fra humans selvfølgelig. Og de får ikke gjenbruke navn på hverken planeter eller noen av skipene. Så dette her... Det høres som et herlig utgangspunkt for å lage en ny versjon av en gammel, kjent og kjær serie. Ja, så det er litt engstelig, så derfor har ikke den fått en plass. Jeg hadde den oppe på andre plass frem til jeg begynte å spole gjennom og lete frem info. Så ja, det ble litt skremt, men jeg håper jo at de klarer det, fordi hvis de klarer å fange humoren og den enorme verdenen og den måten rasende samarbeider og konspirerer mot hverandre, da tror jeg de kan lage et veldig bra spill, en ny liksom, kick-off på det spillet, den spillserien. Honorable mention nummer 2, Rapture Rejects. Det ser morsomt ut. Det er, herregud, det er Cyanide and Happiness Battle Royale, isometrisk 3D, Kokoliko. Det kan du ikke slå feil. Men igjen, som jeg nevnte tidligere, det er ikke sikkert at det kommer til å ha noe særlig varighet. Så vi får se litt av hvordan det utvikler seg. Men, topp 5. Death Stranding er min femteplass. Det er krøyp kaldt nede over ryggen for meg da jeg så klippet. Det var absurd creepy stemning og veldig, så veldig kult ut i gameplay. Litt sånn snikket det litt makeshift, og det ga meg enda mer lyst til å kjøpe PS4. Jeg har jo ikke det. Så God of War, liksom den først Bloodborne, så God of War, og nå Death Stranding. Så spørsmålet er om jeg ikke bare må krype til korset.
Jeg tror det tar jeg. Det er litt morsomt også å sitte på nettet nå etterpå, og særlig på Redditen til Death Stranding, og lese litt teorier om hva vi fikk se da, fordi vi skjønner jo ingenting. Og det, jeg blir liksom mindre klok av å lese godt gjennomtenkte teorier av hva dette er for noe. Var det der skyggeformene som hang i lufta med sånne umbilical cords, og de her avtrykkene hvor det, liksom, det virket som det var, de forskyver seg mellom parallelle verdener, ganske kult. Jeg håper det blir dryppet mer utover høsten. Altså, jeg har ikke lyst til å vite så mye mer, jeg har lyst til å spille det, men det som kommer sånn, det Kojima har sagt, er at alt du har sett til nå fra det spillet skal du kunne tolke bokstavlig. Altså, det skal ikke, altså det har direkte sammenheng med hva spillet faktisk er. Alt som er sagt, alle sitater han bruker, alt mulig rart, skal ha en direkte betydning. Og fra det så kan vi jo trekke en eller annen konklusjon da, om at her har det vært et event. Det blir jo nevnt eksplosjoner flere ganger, som har ført til noe. Og det som det spekuleres i er jo at skillelinjen mellom forskjellige dimensjoner har blitt tynn, og at noen av de skapningene fra den andre dimensjonen kommer over og tar med seg folk kanskje da inn i den andre dimensjonen. Så det som spekulasjonen går i nå da, er at spillet vil være todelt. Du vil ha gameplay i vår dimensjon og i den andre dimensjonen. Og i den andre dimensjonen så er alt omvendt. Altså du går på taket og så videre. Det som også blir sagt da om den babyen, er at det er menneskehetens siste håp. Han, Norman Reedus, spiller en budbringer. Og det man tror er at han skal ta med seg den babyen rundt omkring da, til forskjellige konstellasjoner kanskje av mennesker, og gjøre et eller annet overføring, something. Men det er liksom menneskehetens siste håp. Det er mange andre interessante ting her også. Jeg tenker det er sikkert flere som har det spillet på lista. Kanskje vi skal bare snakke litt om det først som sist. Ja. Og så bare nevne det senere. Er dere med på det? Ja, ok. Fordi det er mange andre interessante ting her. For eksempel i alle posterne til dette spillet, alle de mannlige rollefigurerne i spillet, så er Death Stranding-logoen, har de der strands, altså de stripene som renner ned. Men på de to kvinnelige rollefigurerne, som også ble introdusert nå på E3, har ikke det. Det er bare de mannlige figurerne som har de strands. Hva betyr det? Du ser også i den traileren fra E3, så ser du at Norman Reedus kan ikke se disse skapningene, mens hun dama kan tydeligvis det. Og så hun har jo øynene åpne og stirrer på noe og begynner å gråte og sånt, mens han ikke ser noen ting. Det er usynlig for han. Hva betyr det? Det er også viser om tre forskjellige distinkte forskjellige typer skapninger i de forskjellige trailerne. Du har disse som litt sånn store, som bare svever i bakgrunnen i lufta. Så har du disse som ligger, som vi så mye av nå da, som ligger på en måte, de er i vår verden, eller rett foran deg for eksempel, men beveger ikke så mye på seg. Og så har du den skapningen som går på hendene som du bare ser avtrykkene av, ikke sant? Det er noe her også. Det er noe her som jeg synes er kult. Det blir spennende. Weird as fuck, men spennende. Som sagt, det krøyp kaldt ned over ryggen. Jeg så den demoen, det var veldig stilig. Ja, den var helt herlig. Men fjerdeplass for meg, ja, okay, sorry. Ja, vi bryter av litt, så kan vi heller prate litt mer om Death Stranding, siden den sikkert står på noen andres lister også. Men nummer fire, Noita, fra dette finske spillet. Jeg falt pladask for grafikken. Jeg liker den litt gritty, pikselerte uttrykket som den kom med. Greia her var vel at alle hver eneste pixel var simulert, som gjorde at vi kunne påvirke det. Stemmer. Så vi fikk jo se våpenbruk, hvor han bare fjernet eller endret piksler på skjermen. Ja. Så han brukte en kant på en plattform blant annet til å skyte filler og greier. Det var veldig kult. Så jeg har veldig sansen for den typen indie-spill, at det begynner å komme frem igjen, og det bringer nye spennende trender inn i sjangeren. Så det, ja, men det fikk bare fjerdeplass. Tredjeplass er Beyond Good and Evil 2. Jeg har fortsatt hype fra det vi så etter pressekonferansen i fjor, med skalering og romskipbruken og måten de har rendret og designet det lille de visste av verden.
Og nå fikk vi jo se litt mer story i form av CGI, og jeg gleder meg veldig. Jeg håper at det blir sånn som Beyond Good and Evil 1, at det er mye fokus på storyen, mye fokus på karakterbygging. Og da tror jeg at dette kan bli en time sink. Ikke at jeg trengte fler mann med familie og greier, men hei hei. Må dyrke hoppen sin. That's life. Yep, ja. Viktig. Andreplassen min, Cyberpunk 2077. Jeg har ventet nå i 6 år og gleder meg fortsatt som en liten genser når jeg ser den. Det er bare det, og de grafikkene de viste var jo mer fyldig innhold fra den verdenen, eller det bylandskapet som de skal introdusere. Ja, det interessante du kan hente ut fra den var at det sto in-game demo stod da. Og det er jo sånn de hevder da, grafikken er når du faktisk spiller det. Det som er spennende er at dette spillet er demonstrert behind closed doors på E3. Folk har sett det bli spilt, missions og hele pakka liksom. Og folk kommer ut fra den demoen og er rimelig happy, for å si det sånn. Det er da et first person rollespill. Du kan lage din egen figur, velge om det skal være kvinnelig eller mannlig. Figuren heter Vi uansett, og du spiller gjennom den samme storyen. Men du kan tilpasse den figuren med tatueringer og nye cyber add-ons. En av de sekvensene for eksempel, så er du inne hos en sånn som modde kroppsdeler. Og du ser da at du tar ut øyet ditt og legger det på bordet. Og så får du montert noe nytt på den, og så kan du begynne å zoome og få informasjon, scanne folk, få informasjon om hvem de er og sånne ting da. Det er så kult. Det ble også forklart at du er en fixer slash mercenary som tar oppdrag som du kan velge å løse på mange forskjellige måter, enten med guns blazing, gjennom dialog, gjennom stealth, eller gjennom koalisjoner med andre, og sikkert også mange andre ting. Det har kjøretøy som du kan styre i enten first person eller third person. Du har din egen leilighet som også kan, du kan kjøpe nye leiligheter underveis i spillet. Det er single player only. De har et eget team som sitter og snuser på multiplayer, men det blir ikke til launch. Og det blir en svær verden, veldig vertikaldelt, slik som asiatiske byer ofte er. Så når de blir spurt om liksom størrelsen på verden her, så svarer de ikke. Fordi, ok, kanskje den ikke er liksom like stor i utstrekning som Witcher 3-verden, men her har du liksom vertikaldelen også, som gjør byen dritsvær, ikke sant? Ja, nei, det jeg så for meg da jeg så den videoen var litt, altså kommer det en co-op-funksjon her? Kan man faktisk gå tilbake i Cyberpunk 2020 stilen og begynne å faktisk party opp og spille missions sammen, så tror jeg det her har muligheten til å rett og slett fjerne det jeg har igjen av fritid, hvis jeg hadde noe. Men min første plass er kanskje ikke så veldig overraskende, det er Ori and the Will of the Wisp. Ja. For herregud, altså for et spill. Det bitte lille som ble dryppet var jo grafikk, musikk, gameplay og story sammen, bare på 40 sekunder. Og det ser så gjennomført og godt ut, og det ga en virkelig god følelse. Så minnene mine fra Ori and the Blind Forest er jo varme og kjærlige og litt sånn tårerøya opplevelse. Og det kan virkelig se ut som Will of the Wisp nå blir det naturlige skrittet videre. Så jeg gleder meg over at de faktisk har tatt tid og lagt masse flid i dette her. For det, oh yeah, dette blir bra. Hell yeah. Hell yeah. Det er så nydelig ut, det gjorde det. Ja, første Ori var et av de få spillene jeg ga toppscore i VG. Så det er... Vel fortjent. Ja, utrolig bra spill på alle måter. Det er sånn, det er pent, det er flott musikk, det er dritbra leveldesign. Konge Metroidvania-spill. Not just a pretty face. Ja, jeg tror det blir mitt sommerspill her faktisk. Ja, anbefales. Ja, prøv å få spilt det før next-updaten kommer til No Man's Sky 14. juli. kanskje til og med noe du kunne spilt med barna? Ja, kanskje det. Kanskje det. Svensen! Er det meg nå?
Topp 5. Ja, honorable mention, så blir det for meg og da Noita, var det det? Ja. Ja. Det ser for meg som spill jeg mest sannsynligvis ikke kommer til å spille så forferdelig mye, men jeg kommer nok til å bli veldig blown away av liksom konseptet. Det bare virket så kult, aldri gjort før. Plutselig at jeg fikk en sånn veldig sånn merkelig Nei, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det, men jeg likte det veldig godt. Ellers så har jeg ikke så forferdelig mange andre honorable mentions. Jeg var veldig bestemt Short and sweet. Hæ? Short and sweet er bra da. Short and sweet. Jeg var veldig bestemt på hva som hypet meg up and beyond dette året. Og det preger nok også, listen. På femteplass så er det nok Death Stranding på meg også. Altid vært nysgjerrig på det, og nå å få litt mer kjøtt på beinet, så skjønner jeg jo enda mindre. Og det fascinerer meg uten grenser. Så det må bare komme ut nå, så jeg får spilt det. Så jeg mest sannsynligvis blir enda mer forvirret når jeg er ferdig med hele spillet. På fjerde plass så tror jeg nok det blir, jeg er så dårlig med navn, jeg beklager, The Ghost of Tsushima. Tsushima. Mm-hmm. For det, wow, that Hell shit yeah. blew me away. Ja. Som det ble nevnt tidligere på podcasten her, et theme virker som om det er post-apokalypse, men et annet theme er East Asian rundt de tider. Ja, feudaltiden i Japan. Ja. Den straks over ganske mange hundre år. Den startet vel på 1000-tallet, 1100-tallet, tror jeg. Jeg er ikke noen ekspert på den tidsperioden, altså. Men den har jo veldig distinkte deler også. Ja. Hvor det skjer liksom forskjellige ting. Og dette var, etter som jeg forstod det, var det den her som var den mongolske invasjonen? Eller ja, var det, korrekt. Ja, som er bakteppet da, akkurat i denne tidsperioden. Dette er jo Sucker Punch. Ja. Dette er Sly-folka, Infamous-folka, som nå tar Feudal-Japan og lager noe som bare ser insane bra ut. Ja, altså det så latterlig pent ut. Ja. Det var sånn, det var nesten så det ble tåpelig. Mm. Og jeg ble veldig fascinert av hvordan den combaten var. Den virka også litt sånn, en treigere Nio, vil jeg nesten si. For der virket det også som det var stances, at du attacket fra ovenfra, du opptaket nedenfra. Han hadde et sånt fantastisk finishing move på den første kampen han kom til i det. Ja, ja, ja. Hvor han står bare med sverdet opp, og du ser han tar liksom sats, og så bare joff. Ja, og så er den hele kroppen bare som en øks, bare veiver. Ja, ja, ja. Det vi fikk se av den grappling-hooken, hvordan du liksom skalerte bygninger og det hele. Jeg tror dette blir så kult, altså. Ja. Dette vi så bare, altså jeg føler vi så mye av det spillet, men vi så jo bare en liten del av det. Vi så et veldig begrenset, en liten mission. Jeg bare ser for meg hvor stort dette her kan bli, altså. Ja, vi sa jo etter Sekiro at nå synes vi litt synd på Ghost of Tsushima. Men det var ikke noe grunn til det. Nei, på en måte, det der klarer helt fint å stå på egne bein. Ja, og det var jo noe helt annet også. Ja, det var nettopp det. Jeg så i hvert fall ikke noen tegn til overnaturlig. Det har jo både Nio og Sekiro. Det virker som det var litt mer true to stuff. Ja. Og en egen stil, eget kampsystem. Ja, og bare latterlige set pieces. Når da denne lille showdown vi så, og disse bladene bare flagra i vinden, og du så det mongolske krigstoget i bakgrunnen bare joma på. Det var sånn hele kroppen bare Og den der stille hesteturen også, ja, ja, ja. Gjennom de der nydelige landskapene liksom. Med liksom den der veldig lette panfløyta i bakgrunnen. Det var av det lille vi så var så gjennomført, synes jeg. At jeg klarer ikke å være noe annet enn bare kjempehyped. Same. Slett noe retten. Nå blir det litt verre, men tredjeplassen må nok gå rett og slett til Resident Evil Remaster. Det også var noe som, det hadde jeg aldri trodd jeg skulle få se.
den, det var det var en sucker punch ut fra ingen steder og for jeg har ikke sånn voldsomt forhold til det faktisk andre Resident Evil spillet. Jeg har ikke spilt det gjennom fra A til Å selv, men jeg har fortsatt Resident Evil 7 så voldsomt friskt I minnet. Det liksom Capcom tilbake I stor form med denne serien. At om, selv om det ikke det samme gameplayet, eller om det blir kanskje litt mer som Resident Evil 7 eller noe midt imellom, jeg vet ikke. Man så jo bare så vidt litt sånn over the shoulder trasking gjennom byen av gameplay. Virker det sånn? Ja. Så merker jeg at jeg driter nesten I det, fordi dette her tror jeg blir good shit uansett. Det som unikt da med de første Resident Evil spillene, og jeg har jo spilt gjennom Resident Evil 1, 2, 3 og 4. Ja. Jeg også ikke, når jeg sier 4 så tenker jeg på Veronica Project Veronica X. Korrekt. Code Veronica. Men X. Code Veronica selvfølgelig. Ja. Det Raccoon City som sted. Ja, nettopp. Hvordan det blir utforsket igjen og igjen fra nye sider og fra nye personer. Jeg mener å huske at handlingen I Resident Evil 2 foregår ganske parallelt med handlingen I Resident Evil 1. Ja, det gjør det. Med nye rollefigurer. Du får se liksom, plutselig så det innom områder som du var I Resident Evil 1 med nye personer, og det har skjedd ting der, eller kommer til å skje ting der, som du vet da, men som ikke skjer I dette spillet. Og så har du den koblingen mot Umbrella Corp også, og dette headquarter som de har rett utenfor byen og sånne ting. Yes. Det utrolig stilig setting, og en veldig kul greie å gå tilbake til, selv om de spillene rent innholdsmessig ikke har holdt seg så godt I dag. Det veldig cheesy, ja, og ikke så skummelt som jeg husker det som. Nei, det må sies, det er mer stressende enn noe annet, egentlig. Ja, men der har de muligheten til å lage noe special også. Noe veldig special. Jeg har trua på Capcom nå. Nå viser vi at de kan igjen. Følger jeg. Jep. Mitt andre plass går... Min andre og første tror jeg ikke så overraskende, men andre plass går nok til Smash. Yeah. Det gjør det. Jeg trodde Bankebordet ikke det skulle være det. Jeg satt sånn og tenkte sånn... Ja, nei, Smash 4 var bra det. Det, om det blir en port eller et nytt spill, det ikke så viktig for meg egentlig. Men det var det visst. Jeg kjente at hele kroppen min eksploderte under den lange, lange, meticulous revealen til det spillet. Jeg husker det var litt messy det. Hæ? Ja, det var litt messy det. Det var litt messy det, jeg beklager. Ja. Jeg satt sånn og tørka på dere alle I etterkant. Men, Og da tenker Carl ikke på den messy som vi skal se I aksjon under fotball-VM som starter nå. Det var en fotballjobb. Hadde jeg hatt et glass nå, så skal jeg flinga på det. Jeg tror ikke det blir stort morsommere også. Dette var toppen. Ja, ja. Det er toppen av trøtt post-etre-humor. Vi ga oss der, vi. Takk skal du ha, folkens. Neste uke. Ja, nei, det blir jo bra. Det jo Smash, det ser vi. Ikke kjempestore forandringer som hadde blitt gjort med gameplay, men det så ut som det var mer sånn quality of life ting, egentlig, av mechanics. Vi nevnte jo at alle karakterene jo tilbake, pluss et par andre, med sikkert enda flere reveals dermed launch. Og det gjør meg bare vill etter å rive tak I en GameCube-kontroller og trøkke inn trynnene på folk igjen, så det... Jeg gleder meg, sjø. Vi har allerede blitt utfordret av Audun. Ja. Og den utfordringen tar vi imot med takk. På strak arm. Ja, jeg synes vi skal kjøre en skikkelig Smash-tournament. Det den første streamen etter Smash kommer ut. Ja. Ah, vi bør ta den enda lenger ut. Vi bør lage en sånn montage, treningsmontage og intervjuer og lade opp til den kampen og ha den live et sted med publikum. Ja, vet du hva? Kan vi ikke arrangere Smash, Level Up versus Pressfire versus Gamer versus Game Reactor, bare for alle de norske som kan Smash, så har vi en kjempe tournament. Ja, jeg klar for det altså. Norge presenterer Level Up Invitational. Ja, hele Norge presenterer. Ja. Yep. Oi, kongen. King of the Hill I Smash. Ja. Den pokalen tar jeg med meg hjem. Yes. Så, kanskje ikke veldig, veldig overraskende at det er noen skugger som må dø to ganger for min første plass.
Og der kom jeg på min hånd og mensjon om, forresten. Ja, ja. Sekiro. Har jo ventet og håpet lenge på hva Shadows Die Twice skulle være. Det kunne vært så mangt. De var nok vage for en grunn, ja. Og håpet var jo enten om Bloodborne 2, eller som det ble snakket om i forkant, et asiatisk ish med, liksom de samme mekanikkene som er i Soulsborne. Og der ble det bingo, gitt. Og det var et veldig hyggelig, en veldig hyggelig overraskelse. Du ødela en penn. Hæ? Du ødela en penn. Ja, jeg smasha de pennene i bakken, og den ene sprakk. Ja. Det følte jeg det fortjente. Fortjente pennen også, var uskikkelig penn. Jeg tror dette her er riktig tidspunkt å ta et spørsmål til, ja, fra, fra en lytter. Gjør det. Ok. Som er relevant for dette spillet. Det er fra Anders Viger, og han, han skriver, skal vi se, det er et intervju i PC Gamer som forklarer at Sekiro ikke kommer til å ha stats, armor eller våpen, kun gadget-lignende greier man kan sette på den armen, eller så bruker man kun det sverdet vi så i traileren. Ja. I tillegg ser det ut som Sekiro ikke kommer til å ha souls, slash echoes eller noe lignende, og det ser også ut som man ikke kan lage en egen karakter, kun den karakteren vi så i traileren. Ja. Virker som om combat er designet rundt posisjonen av sverd, og at man skal slå hverandre på sverdene til motstanderen sverd faller av, og det er tid for en finisher. han sier personlig at han mistet all interesse. Ja. Men hva tenker du? Jeg synes det er helt riktig, jeg, at FromSoft prøver noe nytt i kjente trakter allikevel. Mm. For nå har vi hatt, altså helt siden Demon's Souls, må vi jo si, så har det vært samme oppskriften. Bloodborne også er jo veldig, altså det er jo, det sies jo Soulsborne for en grunn. Fordi det er fortsatt den samme type combat. Det er XP, det er levelinga, det er dø, gå tilbake, hente tingene dine, eller dø igjen og mist alt. Det er liksom, det er oppskriften er der, bare i annen setting. Og det at de tuller bitte litt med oppskriften, og gjør kanskje storyen og det hele der litt mer linjært, litt mer lettere å fordøye enn at du må gå rundt med lys og lykt og hele pakka. Jeg har ingen problemer med det i det hele tatt. Det hadde jeg ikke noe problem med, i hvert fall når vi spilte Nio, for der er det jo han Edward et eller annet, og selv om storyen vi også har etablert der var ganske rotete, så allikevel, det var noen faste rammer der, og det tror jeg ikke har noen ting å si. For, altså, jeg tror ikke det gjør noe. Nei, jeg er enig. Jeg føler det at de tar det kuleste fra Bloodborne, som er kampsystemet, ja, og putter det inn i et nytt type spill. Ja, det bitte lille vi så, så virket det fortsatt ganske raskt. Ja. Og så er det litt sånn, det er så lett å bare tenke at jeg vil bare ha et nytt Bloodborne, eller et nytt Dark Souls. Men ofte så vet man ikke helt hva man egentlig vil ha. Og nei, det å tillate liksom utviklerne til å prøve nye ting, og til å utforske nye måter å spille på, så kan man oppdage et nytt favorittspill. Ikke sant? Altså, det er... Det er bra for FromSoft, det er bra for oss. Absolutt. Jeg er uten tvil en av de som hadde sagt det, at hadde jeg fått Bloodborne 2, så hadde jeg mest sikkert blitt kjempeblid. Sikkert om plutselig bare, åh, vi kødda, Dark Souls 4. Da-da! Men det er allikevel godt å se at, eller nå skal FromSoft bevise at de er ikke bare fullstendig one trick pony, på en måte. Mm. Og det, ja, bra tror jeg bare FromSoft og Miyazaki har gått av. Og oss som konsumere. Yes, ja. Nick, skal vi se top 5 her. Først har jeg et par honorable mentions. Kommer dem. Det er Ghost of Tsushima. Det heter dem. Bare tar det veldig fort der. Så er det en av mine honorable mentions er jo Death Stranding. Jeg er fortsatt veldig spent på spillet. What? jeg er veldig, veldig spent. Men det var noen andre spill som gjorde meg litt mer hyped i år da. Ja, det lov det. Ja, og så Carl har gjort meg veldig hyped på Kingdom Hearts 3. Jeg har ikke spilt noen av de andre, men det er der. Du har hyped på Carl egentlig da. Hæ? Det er, du har egentlig... på en måte ta del i Carls hype på en måte. Ja, ja, så egentlig er Carl. Jeg kan ta seg rekke ved et par Kingdom Hearts spill under bordet. Ja, ok, greit. Så skal vi få hypes. Og så har vi Elder Scrolls. Jeg er stor fan av Elder Scrolls, men jeg må ha litt mer. Vi visste at de jobbet sannsynligvis med det, men jeg vet jo ingenting om det enda.
Og så har vi de to spillene som akkurat ikke klarte å komme på lista. Det er The Last of Us 2 og Smash. De klarte akkurat ikke å komme på lista. Nå er jeg spent på lista di, Nick. Okay, det var mange kanoner der. Hæ? Hva? Det var mange kanoner blant honorable mentions. Ja, det er det. Ok, fordi på nummer 5 så har vi jo Spider-Man. Jeg er fortsatt sykt hype på det spillet. Vi har sett veldig mye av det. Og jeg får sånn der, jeg håper at det blir liksom Marvel sin Arkham Asylum. Ikke sant? Og det hadde vært veldig kult hvis det her er starten av et Marvel videogame universe da. At det starter med Spider-Man, og så blir det tatt over til enten Iron Man eller Avengers eller et eller annet sånt. Og jeg er bare så spent på alle de scenariene i det spillet. Og så klart web-swinging. Det ser som de har fått til web-swing. Ja, det har de. Og det er riktig her. Og den er viktig. Ja. No longer bare latcher vi oss til skyboxer som ikke finnes. Nei. Nå trenger du vegger og plater, si. Ja. Ja. Opp nummer 4 så har jeg Cyberpunk. Jeg er fortsatt sykt hyped. Jeg har jeg husker jeg ikke når den første traileren kom ut av det spillet. Tror jeg 2 år siden, ja. Er det ikke første mer? Første traileren kom for 6 år siden. Er det 6 år siden? Herregud! 6 år siden. 2012 kom den. Wow. Ja, og det er sånn, jeg visste ingenting om universet, og det er fortsatt en av de beste trailere jeg noensinne har sett. Jeg ble sykt liksom, jeg er bare nysgjerrig på hva det der handlet om da. Mm. Og jeg har gjort mye research av hva gameplay kunne, ja, hvordan gameplay kunne vært, og jeg synes det er veldig kult at det er first person. At jo, jeg hadde jo ikke gjort noe med third person heller, men jeg er veldig spent på hvordan de skal gjøre det. Siden de er såpass store på Witcher da. Ja, jeg liker også det CD Projekt Red sier om forskjellen på de to trailerne som nå er vist fram. Den første og den nye nå på etere. Og de sier at den første traileren fortsatt er representativ for det spillet er, fordi det er så stor forskjell fra region til region her. Her vil du ha slumområdet, du vil ha et område hvor alle rike bor, men at alle områder vil være livsfarlige da. Så du vil være innom veldig mange forskjellige visuelle stiler på miljøene. Ja, så jeg bare venter på at det spillet skal dukke opp, så jeg kan bli ordentlig immersed, ikke sant? Så bare sitte med det. Sitte med det forever, eller i hvert fall i mange timer. Ok, og så om nummer 3, så har vi faktisk Babylon's Fall. Oh, shit. Ja, og det er sånn der, ja, vi vet jo ikke om det, eller det er jo Platinum Games, så det kommer mest sannsynlig til å bli noen sånn action-gameplay-opplegg, men bare liksom lorn i seg selv. Denne world-buildingen, si. Og at det var, jeg er veldig, veldig glad i sånn der medieval fantasy opplegg. Og det så du til at det var. Og så er det så klart den der lille ideen om at kanskje det her er en del av Drakengard-universet, og Nier Automata og sånne ting. Ja, og så er jeg så klart veldig glad i Platinum Games vanlig. Så den er på tredje. Og på nummer 2, da har jeg også Sekiro: Shadows Die Twice. Jeg var også det som at jeg hadde blitt veldig glad for Bloodborne 2. Men jeg liker også at jeg blir alltid mye mer hype når det er noe nytt fra dem. Ja, det er det Svensson som sier at ja, de gjorde det veldig, veldig bra med å liksom gå fra medieval til Victorian setting i Bloodborne. Dette er liksom den ordentlige, jeg vet på, dette er liksom ordentlige forsøket på at ja, de kan fortsatt lage nye settinger. Og det er like kult, ikke sant? Og så var det sånn at han kan hoppe i det spillet. Ja. Så jeg var veldig spent på hvordan gameplay blir rundt det da. Det var fast, og det så veldig stilig ut. Det blir nok en litt mer sånn, altså parkour i Soulsborne. Det er jo en sånn vederstyggelighet. Det er noe ingen liker sånn egentlig, fordi det er så, det er jo ikke bygd rundt det. Men her virker det jo som om det virkelig er litt mer en del av designfilosofien. Ja, så jeg bare ser for meg, jeg bare ser for meg bossen egentlig, altså det kan bli med det gameplay. Og på nummer 1 da, så har vi Fire Emblem Three Houses. Eller bare det ordentlige Fire Emblem til Switch da. Ja. Jeg ble så glad. Det er sånn, for de har sagt det at ja, vi holder på med et Fire Emblem-spill, men de gadde jo ikke å si om det var et ordentlighet, ikke sant? For de sa jo da at vi holdt på med 2 forrige år, men et av dem var jo det der Warriors. Og det var jo ikke dårlig, men det er jo ikke Fire Emblem, sånn sett. Men nå er det et helt nytt Fire Emblem. Jeg digga stilen. Og så er jeg bare så spent, fordi det forrige veldig bra Fire Emblem-spillet til konsol var jo på GameCube. Og jeg ser at den stilen er så lik. Og så var det masse det med at du har nå kontroll over din egen hær på en måte. Og jeg er super hyped.
da kastet jeg to penner med en gang liksom. Nice. Mm. Ja, det så dritkult ut. Ja, du gjorde det. Ja. Jeg ble hype der. Ja, jeg kjenner at det hjelper at det er på en hjemmekonsol, altså. Ja. Det gjør at jeg kommer til å spille. Ah, det er kult. Nei, så jeg... Det blir nok bra, men jeg er sykt hyped, altså. Fett. Hellig. Og det var det. Skal du eller jeg avslutte, Carl? Tja, jeg kan jo ta min nå. Jeg kan være kjapp. Mm. For jeg har noen honorable mentions. Jeg kan prate litt om Two Point Hospital. Hmm. Som jeg ble veldig, veldig glad for å se. Det er jo, jeg elsker jo Team Hospital. Og dette er jo det samme. Laget av de samme folka i et nytt studio. Og det ser jo bare ut som et moderne Team Hospital med nye sykdommer og ting og tang, som er veldig sånn britisk humor. Veldig mye rar, klein, morsom humor. Og nei, vi trenger et nytt Team Hospital. Og det ser ut som det er akkurat det jeg vil ha, det her. Yeah. Så jeg er hyped på det. Elder Scrolls 6 er også en honorable mention. Samme som med Nick, at jeg har lyst til å se noe mer. For det hadde vært nesten på toppen av lista hvis vi hadde bare fått en undertitel og et par bilder liksom. Ja, ikke sant? Men det at de jobber med det, det visste jeg på en måte fra før. De har sikkert jobbet med det, altså. Det er ikke sånn at det ikke kommer mer Elder Scrolls. Det hadde vært rart. Ja. Så det var ingen som tvilte på det. Så den ga meg ikke så veldig mye, den revealen der. Mm. Når det er så langt unna. Men Cyberpunk er også en honorable mention. Så veldig, veldig kult ut. Nio 2, honorable mention. Og siste er Ori and the Will of the Wisps. Yeah. Den hadde vært høyere hvis ikke det var for at det ble revealed i fjor. Så jeg får en disapproving bevegelse. Ja, det går greit, altså, jeg skjønner det. Du, ja, det var mye annet safe, fine spill, tenker jeg, på topp 5-en din. Så safe, det er det spillet. Det er helt greit. Mange safe spill. Ja, nei, jeg kan begynne på femteplass, Ghost of Tsushima. Mm-hmm. Det har vi pratet om allerede, så jeg trenger ikke å gå mer inn på det. På fjerdeplass, The Last of Us 2. Mm-hmm. Det er også vist for nå tredje gang, men jeg likte det de viste. Mm. Den der kontrasten mellom en veldig sånn intim scene, og det beste spillkysset jeg har sett noen gang. Uten tvil. Ja, det var ikke et cringete kyss. Nei, det så ikke bare ekte ut, men det var faktisk litt passion. Ja, ja, ja. Så kan det var skikkelig bra. Ja, jeg ser at jeg må snart på sånne barnehageting, så jeg tenkte å foreslå at jeg smetter inn når jeg kommer på det noen spørsmål, ja. Sånn at vi kan ta det nå. Det er relevant. Ja, ja, ja. Fordi det har kommet et spørsmål fra Dag Koding, som spør, gjør det at Ellie i The Last of Us 2 er lesbisk, at dere får mer lyst til å kjøpe spillet, eller mindre lyst til å kjøpe spillet, eller gjør det ingen forskjell? Og i så fall, hvorfor? Nei, det har ingenting å si. Det har ingenting å si. Overhodet ingenting å si. Det var en søt scene. Det var liksom det. Ikke sant? Det var ingen overraskelse for de som har spilt delsen til The Last of Us. Nei, det har overhodet ingenting å si. Og det er også litt interessant med Cyberpunk 2077, fordi der er romances er jo sentralt der også, selvfølgelig. Selvfølgelig. Du kan ha one night stands, eller utvikle mer langvarige romanser. Og det om du velger kvinnelig eller mannlig rollefigur vil også ha ganske stor effekt, for noen av rollefigurene er bifille, mens andre ikke er det. Så nei, hvem du kan romance og sånt vil ha ganske stor forskjell da, ut fra hvilket kjønn du velger selv. Kult. Men det at det ikke er en issue, det at det bare er sånn er det liksom, det er sånn fucking ting skal være. Det er det. Jeg synes jo, bare for å si det da, jeg synes det er hyggelig at det er at det blir vist på en stor Sony-messe på den måten. Mm. For det... Det er jo en statement. Det er en statement. Mm. Det burde jo sånn sett ikke være det, men det er jo det. Hvertfall ja. Bare for å kaste ut den i Trump's America, så er det en statement. Mm. Så det synes jeg er bra at de gjorde. Ja. Men jeg synes også kontrasten mellom den veldig koselige, intime scenen og den veldig voldelige, brutale etterpå, det viser på en måte begge sidene av The Last of Us. Det viser jo hva som står på spill, altså den brutale virkeligheten utenfor disse trygge rammene her. Det er jo på en måte noe som truer lykken til disse personene og et verdig liv og de tingene der, ikke sant? Mm. Og det er jo
mye derfor den spillopplevelsen er så sterk også i The Last of Us. At, at de fokuserer på de nære menneskelige øyeblikkene for å sette det i kontrast mot hvor jævlig ting er da. Og da stikker det mye dypere. Så det, ja, The Last of Us 2 på tredjeplass har jeg Smash. Kan vi også gli fint videre siden vi har snakket om det alt. Ja. Som også gjelder andreplassen, som jeg trodde kom til å bli førsteplassen, men det ble andre, Sekiro. Da kommer det kanskje ikke som noe sjokk at min førsteplass går til The Elder Scrolls Daggers, eller hva det heter, det mobil... Nei, ja, ja, selvfølgelig. Jeg trodde det var det. Command & Conquer mobilspill, ja. Ja, Skyrim, nei, det var egentlig det. Ja, Skyrim på kjøleskap. Nei, førsteplassen, Kingdom Hearts 3. Yeah. Jeg, Kingdom. Jeg var liksom... Det var tre, det dukket opp tre ganger. Første gangen kastet jeg en pen, og det var sånn, ok, Frozen, det var veldig predictable. Men det så kjempekult ut, så det komme. Så kom en trailer til, som var ganske lik den første. Men så, på Sony, så dukket det opp en verden basert på Pirates of the Caribbean-filmene, som hadde en helt annen visuell stil enn hele resten av spillet. Siden det da er basert på en spillefilm, ikke en animasjonsfilm. Og de figurene så så bra ut. Og den verden så så bra ut. Og teksturene og bare designet på spillet og gameplayet var bare, det var noe helt annet enn alt vi har sett til nå. Det var liksom, det var ships combat. Det så ut som Skull and Bones plutselig. Og så var det undervanns combat. Og du kunne hoppe opp av vannet, og det var noen sånne her øyer der, og det var... Det var så mye. Og det var bare sånn sensory overload med en gang. Jeg begynte nesten å grine av alt det som de viste der, for det var så, det var så kult. Og det var så mange sånne små fanservice-øyeblikk i tillegg, da. Jeg er jo blodfan, det tror jeg de fleste som hører på denne podcasten har fått med seg. Sier du det? Ja, det er sjokkerende nok, altså. Sjokkerende. Ja. Men sånne små ting, de viser liksom sånne mange figurer for første gang i Kingdom Hearts 3 Engine. De ser jo så fine og shiny ut i full HD. Jeg har ikke sett de siden PlayStation 2. Og nei, bare hele... Hele den pakka der. Det var bare så mye som jeg ble så glad for å se. Yeah. Det, vel verdt fire penner. Ja, og det hadde vi hadde en diskusjon om det på forhånd. Ja, da vi hadde. Fordi i utgangspunktet så var regelen at kanskje vi skal begrense oss til to penner per spill. Men det ble to penner per spill per konferanse. Ellers så hadde liksom de som var først fått en fordel. Ikke sant? Og det er ikke helt rettferdig. Nei, og hvis noen... Det er lov å kaste igjen. Hvis noen ikke skjønner hva vi snakker om med disse pennene, så er det da scoring-systemet vårt for E3-pressekonferanser. Hvis man vil vite mer om det systemet, så kan dere gå på YouTube-kanalen vår, Level Up Norge, og så se på den fine videoen du lagde om det. Den er også puttet inn i alle E3-videoene. Ikke sant, nettopp. Så lett å finne. Yes, skal jeg gå gjennom mine? Kjør på. Jeg har en del honorable mentions, jeg skal ikke forklare så mye hvorfor og så videre. Men jeg har med Sable, som var dette Sable. Sable Trials Rising. Ble så happy for å se det der, altså, med 8-manns multiplayer og greier. Prime Minister Finland. Beyond Good and Evil 2 må jeg se mer gameplay fra. Men ser lekkert ut. Assassin's Creed Odyssey. Jeg har med Super Mario Party. Det blir noe å koste seg med family på. Rett og slett. Forza Horizon 4 så latterlig lekkert ut. Anthem er jeg faktisk mer gira på enn jeg var før. Og ble veldig glad for å se Capcom klare til å gi ut Devil May Cry 5. Det må med på, yeah. Honorable mention. Det hadde jeg helt glemt. Så har vi snakket om alle de spillene som jeg har på min topp 5. På femteplass, Cyberpunk 2077. På fjerdeplass, The Last of Us Part 2. På tredjeplass, Ghost of Tsushima. En tilleggsinfo som jeg har fått med meg etterpå er at man kan velge japansk lydspor. Det er nice. Det er nice. På andreplass, Death Stranding. Og på førsteplass, Sekiro Shadows Die Twice. Og så du hadde den på førsteplass du altså? Ja da, jeg måtte det, men nå er jeg har blitt så inne i det universet der nå. Nå har jeg holder jo på å spille Dark Souls Remastered.
og Dark Souls 1 parallelt, begge to. Jeg har spilt like langt i begge de to. Jeg har rundet Dark Souls 3 og Bloodborne har jeg rundet opp til flere ganger. Så nå er jeg liksom one of us. Put it there. Yeah. Der var den, ja. Ja, det var en webcam fist bump for dere det som var det. Hører på. Mm. Det er fascinerende at det hullet du fylte der, Karl, det har... Ja, det bare fortsetter å fylle. Ja, ja. Fylle på. Det er helt sant. Det er forandret verden, det hullet der. Ja. Men nå er jeg på en måte mer eller mindre gjennom de viktigste, da. Jeg har jo så vidt begynt på Dark Souls 2 også. Jeg kommer nok til å hoppe med, tilbake i det etter hvert, men vi får se. Hell yeah. Yeah. Mm. Og så er det jo Soulmates ruller og går. Det gjør den. Så det kommer mer der også. Mm. Yes, jeg nevnte at jeg begynner å få dårlig tid. Og det er rett og slett fordi det er avslutning i barnehagen i dag. Og jeg skal varme kjøttboller som jeg skal ha med. Oi. Men jeg har tid til noen spørsmål. Kult. Har du funnet fram noen på forhånd, Karl? Jeg har ikke det, jeg har sett litt over. Men jeg hadde håpet du hadde en liste. Nei, jeg har det bare foran meg her. Okay. Skal vi se. Et spørsmål er fra Jon Magnus Restad, som spør: i og med at eteredekningen allerede er så god og morsom, tusen takk for det, som den er, vil dere vurdere å reise til fremtidig etere dersom Buffkitten går så bra at dere har midler til det? Synes dere differansen i kvaliteten på dekningen er verdt de pengene det koster å komme seg over? Vi har snakket om det. Har vi råd til det, så drar vi fuckings til etere hele gjengen. Ja. Det er drømmen å ta hele gjengen med T3. Ja, jeg tror ikke jeg har så lyst til at bare du og jeg drar, for eksempel, Karl. Eller at en av oss drar, eller at vi bare et eller annet. Nei, det må bli en partytur. Ikke sant? Med alle. Men det vi også har snakket om er jo at det hadde vært kult å sende en utegående reporter over. Og så ha sånn der, sånn som de har i nyhetssendinger, ikke sant? Man snakker med dem med delay live, på live, vår livestream her hjemme. Står de klare i Los Angeles for å snakke med oss, ikke sant? Det hadde også vært veldig kult. Ja, det kunne blitt skummelt, men... Ja. Jeg bare sender Bjørn av gårde, det. Han har hatt kjempesuksess med det før. Det kunne vært hysterisk morsomt. Ja, det kunne vært hysterisk morsomt også. Det er kanskje så god idé at folk hadde vært med på en sånn ekstra crowdfunding-ting for bare det. Ja, altså vi hadde over 2000 seere samtidig på streamen vår. Ja, det er ganske crazy også. Ja. Det er det. Og vi begynner liksom å etablere oss som en sånn der norsk etredekning, føler jeg. Ja. Så hvis det finnes en sponsor der ute som har lyst til å betale for at vi kjører den dekningen fra Los Angeles et år, så er vi ikke fremmed for det. Mm. Nudge, nudge, wink, wink. Nudge, nudge, wink, wink. For det går an å gjøre det samme derfra. Mm. Det går an å sette opp et studio og bare se på pressekonferansene, men så etterpå dra på messa. Ikke sant? Ja da. Det hadde vært kjempekult, så at det beste fra begge verdener. Helt, helt enig. Vi kan ta et spørsmål her fra Erlend Selvik, som skriver: EA sa null lootboxer i Battlefield 5, men nevnte mye character customization. Tror dere de putter inn mye limited time kostymer i stedet for lootboxer, som for eksempel Halloween skins, slik at folk føler de må kjøpe det, ellers går de glipp av dem? De kom vel også ut noe info om at de har en sånn weekly drop ting, hvor du får random greier en gang i uka. Som de kalte noe annet. Jeg husker ikke hva de kalte det, men det var ikke lootboxer. Så da kan de gå ut og si: vi har ikke lootboxer, men vi har, ikke sant? Så har de det der i stedet. Så det er nok noe der, altså. De har jo sagt og lovt at det kunne være kosmetikk, men who knows. Ja. Hvis de holder det, så får det jo være greit. Jeg tror at hvis du spiller online-spill med character customization, så må du bare være forberedt i dag på å stå imot det presset. Hvis ikke du har lyst til å bruke penger på å kjøpe skins og sånne ting, så bare la være å gjøre det. Mm. Det er litt sånn ting har blitt. Det påvirker ikke gameplay i det hele tatt. Det er bare en sånn der personlig satisfaction av å ha ting du synes ser fett ut, og det klarer du fint å leve uten. Ja, det kommer litt an på spillet også. Ja. Det er ting som er liksom laget for å være så kult at det liksom, kjøp da. Mm. Kjøp da. Du er ikke ordentlig spiller hvis ikke du kjøper det her. Vi har en helt nylig en i Destiny 2 akkurat nå. Når Iron Banner kom tilbake, så kunne du kjøpe en Iron Banner
lootbox fra shoppen for ekte penger, for silver. Og i den så ligger spillets aller, aller feteste emoji. En sånn ordentlig fet ting hvor man tar fram liksom masse greier og sånt. Og det som er litt interessant er at alle de som har hatt litt silver til overs da, og kjøpt den, de får jo så mye tyn. Alle bare, har du brukt penger på den der? Så det er jo helt motsatt effekt, ikke sant? Men det er den feteste. Jeg kan dra inn, den er jo et annet spill jeg har spilt en del, Secret World Legends, som har en tilsvarende sak, og det er en emoji som koster... Jeg tror det er $100 hvor karakteren bare står og flikker sedler ut av ingen steder. Kaster sedler over hele brettet. Så, og den kan bare kjøpes for ekte penger. Så det er morsomt. Hysterisk. Jeg har et spørsmål her fra Henning R. Ja. Det er et sånt spørsmål som vi kanskje burde forberedt oss på, men jeg kan prøve meg på et svar. I god Bethesda-stil, kan dere lage en oppfølger til et hvilket som helst enspillerspill som skal være flerspillerspill online? Hva ser dere for dere? Og da kan jeg komme med min første, mest obvious franchise her. Pokémon. Ja. Pokémon Online. Ja, det hadde vært sykt kult. Er det noen andre som har noen eksempler? Nei, jeg er med på den, jeg. Ja. Det var jo litt spekulasjoner etter The Last of Us, at et logisk skritt videre var jo å gjøre det multiplayer. Litt sånn shared world multiplayer. Men etter det så har det kommet så mange sånne post-apokalyptiske shared world actionspill. Så jeg vet ikke om jeg ville sett det. Det er liksom ikke... Nei. Nei, jeg har ikke noe godt, jeg har ikke noe godt her, jeg også. Å komme med. Da lager Level Up Pokémon MMO. Ja. We can do it. Yeah. Et spørsmål er fra Tonje Lenore Reitan. Tror dere Nintendo har sin egen konferanse når det nærmer seg release på flere spill? Vi fikk jo blant annet ikke høre eller se noe om Yoshi-spillet til Switch. Og de har jo disse her spontane direct-sendingene sine hver gang de har noe kult å snakke om. Så det har blitt deres ting. Og derfor så gjør de det også på den måten de gjør det på etter, fordi de nå sprer det litt mer utover året. Så når det liksom tidligere år så hadde du jo en gjennomgang av 3DS-spill pluss en på Switch-spill, hadde du ikke det også litt etterpå? Jeg husker ikke helt. Jo. Det kommer i hvert fall egne directs når det er aktuelle ting, så det vil komme massevis av dem, garantert. Det kommer jo på et eller annet tidspunkt en Pokémon Direct som snakker om de nye spillene for 2019. Ja. Da mest sannsynlig etter at Let's Go er ute. Og så har vi et spørsmål fra Alexander Ånevik her, som også sendte oss en melding med en link til en 11 minutter lang gameplay-demonstrasjon av Code Vein. Åja. Som jo ikke var på noen av pressekonferansene, men som jo er inspirert tungt av Soulsborne. Anime Souls. Anime Souls blir det kalt. Spørsmålet her lurer litt på hvorfor vi ikke så noe til Code Vein på pressekonferansene, men ser nå at det har kommet ut 11 minutter gameplay av det på IGN, så postet en link her. Er dere så spent på det spillet? Hva syns dere om Code Vein? Er det noen av dere som skal spille det da det kommer? Kan det være en vente Soulsborne til Sekiro kommer? Ja, det skal være Snickers & Twist at man skal. Ja, ja. Eneste jeg er redd for da er det vel kanskje utsatt enda litt til da. Det var vel mer det at det ikke fikk noen plass på noen pressekonferanse. Det kan jo fort å være. Er det noe kjent studio som er bak det? Ja, det er de som har lagd... hva heter det igjen da? Jeg skal google det. Men i den gameplay-demoen som var der, så viser det jo frem det buddy-systemet som er der. Fordi her har du jo konstant co-op, men ja, med en NPC. Du kan også kalle inn en annen ekte spiller. Så det var litt snakk om liksom vanskelighetsgrad og sånne ting i den demonstrasjonen som Alexander sikter til. Og da ble det jo nevnt da, at hvis du sliter, hvis du synes det er vanskelig, så kall inn en venn eller en random. For du kan spesifisere da, om det skal være en random, hvilken som helst person som er online akkurat nå, eller om det skal være en konkret fra vennelisten. Men det er kult. Ja. Det er kult. Ja, nei, vi har jo sånn halvveis planlagt, Svensen, å ta en Coop-anmeldelse på det. Vi har vel det.
Det blir jo ofte sånn det gjøres når vi har Souls-aktige spill. Ja. Så vi får se. Ja da, det blir gøy det. Det skal spilles i hvert fall. Oh, ja. Skal det. Skal vi se, det er Bandai Namco selv som lager det spillet her. Men det er teamet bak, og det er det jeg skal finne nå. Fordi jeg husker det når jeg ser det. Det er jo så jævlig lang liste, vet du, med spill. Er det kanskje det CyberConnect-greiene? Nei, jeg lurer på om det hadde God i seg. Ok. God hand. Og før noen kritiserer oss for å sammenligne veldig mange ting med Souls, så er dette her det spillet som Bandai Namco selv har valgt å markedsføre som et Souls-spill. Ikke sant, nesten. Ikke sant, ja. Med Prepare to Dine som tagline. God Eater, God Eater-spillene er det samme teamet som lager God Eater. Uten at jeg vet hva det er. Okay. Kult. Men det er, det så litt kjappere ut, litt mer snappy, men det var samme type tingen. Med kister som var garda av ekstra tøffe fiender. Svære bosskamper. Du ser med en gang at du kommer inn i et bossrom. Du hadde lagringspunkter hvor du kunne velge om du skulle ta level up eller gjøre forskjellige andre ting, som du kan på bonfires da, i Souls. Men du kunne også, det var et valg der som jeg synes var litt interessant, men jeg lurer på om det kanskje var av hensyn til E3-demon de har der. Men det var bare go to boss, stod det. Ja. Så, men hvis den blir med videre, så er det en ganske kul ting da, fordi også, det er ikke supervanskelig å komme seg til disse bossene, fordi i Souls-spillene så har de jo åpnet snarveier og gjort det mulig å bare løpe forbi og rette inn til bosskampen, ikke sant? Mm. Men det føles noen ganger som litt hassle. Og noen ganger så blir du hittet et eller annet på veien, og så bare fuck, ikke sant? Ja, jeg skal rushe igjennom, og så blir du drept allikevel også. Ikke sant? Så kanskje en ordentlig liten nyvinning det er lagt i der. Ja. Yeah. Dette er en verden hvor det er vampyrer. Ja. Ja. Vakre anime-vampyrer. Ikke sant? Mm. Jeg spilte det litt på Spillexpo, og det var ganske kult. Mm. Ja. Ja, jeg har hørt mye bra om det. Fra de som har hørt det. Et spørsmål er fra Rune Jakobsen, som er litt callback til ting vi har snakket om tidligere. Han spør, Microsoft har kjøpt opp flere spillstudier. Hva tror dere Microsoft burde legge taktikken sin for å bli populær med sine egne exclusives igjen? Og clue her er jo nye IPs, nye ting, ting vi ikke har sett før. De klarer ikke lenger å generere den samme hypen med Halo og Gears og Forza og de tingene som har vært dritbra i mange, mange år. De må lage noe nytt. Eventuelt bringe tilbake Fable 4 og sånne ting da. Ny start på gamle ting. Men det er det de må gjøre. De må finne opp hjulet litt på nytt og gjøre oss excited igjen. Ja, og så håper jeg ikke de kjøper for mange studioer som allerede lager spill på flere konsoler. Fordi jeg husker jo det skjedde med Tomb Raider 2 av det nye. Og da ble jo folk bare sure. Og det er greit at de selger sikkert noen Xboxer på det, men det blir også mye, mye dårlig vibes, mye dårlig PR. Så jeg håper de fokuserer på å lage nye ting i stedet for å kjøpe andres ting. Et relevant spørsmål er fra Thomas Bjørnerud Enger. Hva synes dere om at det nå har blitt et enda større fokus på å ha gratis oppdatering og betalte kosmetiske pakker i motsetning til i fjor hvor det var lootboxer som var tingen? Og det han sikter til er jo blant annet Battlefield 5, som ikke har noen season pass eller noen sånne ting igjen, og alle oppdateringer til spillet vil være gratis. Men det samme gjelder også The Division 2, som kommer med tre svære DLC-er det første året, og alle skal være gratis. Det er en... Det er jo en utvikling. De satser nok på å få pengene sine tilbake på annet vis. Men jeg tror hele den Battlefront 2-diskusjonen har ført til bedre tider. Jeg tror det også. Så det er en positiv ting. Og så får jo CD Projekt Red så mye love ved å si liksom ikke noe mikrotransaksjoner, ikke noe betalte ting i det hele tatt, whatsoever. Bare kos dere med spillet, folkens. Dette er spillet vårt. Og så kanskje de gir ut en megasvær DLC-pakke som tar 40 timer å fullføre senere en gang, ikke sant? Ja, de har gjort det før. De har gjort det før. Så får vi håpe at Activision ikke fucker med Sekiro. Ja. Det hadde vært et punch. Ja, for det var jo en liten surprise da, at det sto Activision som publisher der. Det var det. Det var det. Til en del så har Activision veldig, veldig mye penger. Ja. Så det kan hende at de har fått et monsterbudsjett til det spillet her. Ja, kanskje det. Det var nok en liten fjær i hatten for dem. Og
Du ser det også, du så det på EA sin pressekonferanse, hvor de trekker fram disse to flotte indie-spillene, Unravel 2 og Sea of Solitude. Det er liksom, jeg tror det blir ganske viktig for disse megaselskapene å ha sånne kunstneriske i anførselstegn alibier, og så vise at de har et bankende hjerte for spillmedia ved den type spill da. Og sånn sett så er jo Sekiro et godt eksempel på et spill som kan være nettopp det. Ikke sant? Det at Activision går ut og sier her er spillet liksom ikke noe delser eller mikrotransaksjoner eller lootboxer eller noen ting, dette er bare et spill. Kos dere folkens. Så kanskje de slipper litt billigere unna med mer dodgy methods i andre spill. Tror du noe av effekten bak det å kjøpe opp disse mindre firmaene er å drive innovasjonen fremover i spillbenene? Fordi hvis du har de der kjempene som EA og Blizzard og sånt noe som bare lener seg på gamle IP-er, så ender de opp med at du, altså da ender du opp med at alle lager Battle Royale når Battle Royale er kult. Altså det bringer ikke noe nytt. Det er kanskje de 2-3 første som bringer det inn og bringer noe nytt, og så blir det survival of the fittest, og til slutt så ender du opp med kanskje to som er halvårleit, og så dreper du innovasjonen i markedet. Så jeg tror jeg mye mer tror jeg på måten de har gjort det på hos Microsoft også, det å kjøpe og bringe inn nye tanker, nytt kjøtt og nye ideer, altså få bære fram og dyrke det kreative. Det er noe av det som virkelig trenger i bransjen nå, og det indiebølgen har gjort at dette her har løsnet litt. Little Nightmares kommer jo fra ingen steder og er ikke veldig langt. Ikke sånn super polished, men herregud for en stemning. Ja, et godt eksempel fra nyere tid også er jo nettopp Hellblade, som Ninja Theory ga ut. Også kom fra litt ingenting. Veldig innovativt og nydelig spill. Langt utenfor AAA-maskineri liksom. Og så polished som det ser ut. Og så tar det opp alle mange litt sånn såre punkter. Ikke sant? Jeg tenker vi skal la det være siste spørsmål også. Vi har vært igjennom mye nå. Ja, det har vi. Det blir en lang beefy podcast der. Det gjør det. Vi våkna litt etterveis. Heldigvis, jeg var litt stresset en stund der også. Jeg satt bare og pratet, så ventet jeg på at noen skulle komme inn og fortsette. Og så måtte jeg bare fortsette å prate. Det kom seg. Ja, det gjorde det. Det gjorde det. Fikk litt cola i oss og litt sånn, så hjelpte det. Og da snakker vi om brusen. Nettopp. Men vi må jo takke våre kjære Patreon-backere. Ikke minst må vi takke alle som fulgte oss live på stream. Det var over 2000 samtidig, som vi sa i sted, og det er ny rekord for oss. Det er det. Kjempegøy. Vi fikk mange nye Patreon-backere i løpet av streamen. Også så helt velkommen, og takk til dere. Og takk til Nick og Svensen og Frida, og veldig stor takk til Tarjei som stilte opp og gjorde E3-dekningen vår så bra som den ble. Jeg er veldig happy. Og hyggelig å kunne være med. Ja, takk for at du fikk være med. Det var veldig spennende. Det var gøy. Det var det. Er det noe mer vi må si, eller skal vi bare si takk for oss? Vi sier takk for oss, og så kan vi jo nevne igjen da, at vi har level update ute, oppsummering av alle de største nyhetene, massevis av video, den er lengre enn en sånn episode pleier å være. Det var mye video å vise frem. Vi har sammendrag av alle post-pressekonferanse-diskusjonene vi hadde. Det har vi. Ja. Det har vi. Så kommer det vanlige soulmates, det kommer vanlig kosekveld når du ikke er. Og så neste uke får vi en litt mer tradisjonell podcast. Er det et back in business? Ja, kanskje med en ny gjest. Ja. Vi får se. Ja, er det noe som ulmer i mosen, som det sier så fint på Paradise. Så takk for nå, og ha det bra.